Så går det med deg, Jon? Jo, det går greit. Ja. Gleder meg til å flytte inn i ny leilighet. Den blir stadig utsatt, men i mai skal jeg få flytte inn i en ny leilighet, energimerket B. Ja. Som betyr at jeg får grønt lån. Ja vel. For EU krever at bankene gir den aller beste renta til leilighet eller hus som er energimerket A eller B. Så da får jeg 1 prosentpoeng lavere rente enn jeg ellers ville ha fått. Det er et klassisk eksempel på at EU fucka opp banksystemet også, og kreditvurderinger, og dette kommer til å koste oss alle dyrt. Unntatt meg, så lenge dette var. Mm-hmm. Men hvordan kommer det til å koste oss dyrt da? Ja, skal jeg gå inn for bankreguleringer? Litt enkelt sagt, når du... Rente er jo en funksjon av risiko. Men når EU går inn og forlanger at grønne investeringer skal være de som bankene tar lavest rente på, så går det inn og regulerer risiko. Dette for å gjennomføre det grønne skiftet. Men som alle vet, så er det veldig lite penger i det grønne skiftet. Det er minuspenger, så det koster etter. Og dette får da bankene inn på sin balanse. Og når de gir lavere rente til disse prosjektene, for at disse prosjektene skal komme i gang, så er det et eksempel på at prosjektene i utgangspunktet ikke er særlig lønnsomme. Og dermed må de i fremtiden avskrive egenkapital. Og det er en krise for alle andre, for da må de betale mer rente. Og dette er et eksempel på planøkonomi, og planøkonomi går ikke. Og det er et enormt byråkrati på gang der ute. Og vi vet jo alle hva det grønne skiftet handler om, det er at rikinger og lobbyister skal karre til seg alle våre penger så godt de bare kan. Tilkarringsvirksomhet? Ja. Som et ord egentlig vi burde bruke litt, begynne å innføre litt mer i det norske språket? Ja, på engelsk er jo begrepet etablert rent seeking. Men på norsk så... Jeg tror det var Trygve Hovelmo som faktisk lagde det norske begrepet tilkaring. Jeg synes det klinger godt, ja, men samsvarer det med den engelske betydningen rent seeking. Ja. Ja. Det er å... Vi kan jo ta for eksempel noe her åpner da, to områder for havvind denne veka. Ja. Og ene område er Utsira Nord, der det skal være flytende havvind. Og der skal de bygge 1500 megawatt. Hywind Tampen, som også er flytende havvind, så leverer strøm til noen oljerigger, olje- og gassrigger. Det er på 88 MW. Det koster 5 milliarder kroner, og vi tok hele regningen vi skattebetalere. Mm-hmm. 5 milliarder for 88. Ganger vi det opp til 1500 megawatt, så blir det 85 milliarder kroner. For veldig lite ustabilt strøm. Og det lyter vi alle betale for. Galskap. Men sånne prosjekt får i tillegg lavere rente på grunn av EUs grønne taksonomi. Mm. Ergo så pøser vi masse penger inn i noe som er ulønnsomt. Og avisen skriver ikke om det. Det er helt håpløst. Det er bare frustrerende. Jeg lurer på om ingen forstår dette lenger. Stortinget forstår det ikke. Men hvorfor, det er en ting jeg har tenkt på, sånn, du skriver for dag og tid. Og det er jo som regel, i hvert fall meg bekjent, at det er ofte bak betalingsmur, og det er selvfølgelig flere burde lese Dag og Tid og dine saker, og så videre, men kunne du ikke kombinert med å skrive litt mer i mainstream-pressen da? Nei, jeg har jo jobbet med det. Jeg betaler med helt grei lønn, og jeg liker meg veldig godt der. Men skriver i mainstream-pressen, de vil vel ikke ha dette her. Får det grønne skiftet. Bare se hvor populære disse episodene her blir da. Altså, det er jo helt åpenbart at det er interesse der ute. Og det kan jo være kombinert med... Jeg har aldri fått et tilbud fra en stor norsk avis. Not once. Men må du komme den veien? Så skal jeg... jeg kan ikke se for meg en eneste større norsk redaksjon som vil ha meg der.
Det tror jeg vanskelig. Ja, kanskje. Men det kan jo være at... Som jeg egentlig skrev for at du meldte deg, det sånn, jeg måtte bare inn og kikke litt på tallene våre. Det 100 000 mennesker som har sett på den forrige episoden, da snakket vi om energikrisen, tror jeg. Ja. 100 000. Og det, jeg vet ikke hvor mange som har hørt på, kanskje 50 000 da. Det helt sinnssyke tall. Og jeg vet ikke hvor det tilser unike brukere. Kanskje, ja, konservativt si 60-70 000 da. Altså, jeg tenker mye av det du skriver om, og som vi snakker om her, er det helt åpenbart interesse for, og det er jo helt åpenbart også at så mange journalister vi har der ute, som vi leser sakene til, og redaksjoner har ikke nødvendigvis en evne til å kunne grave i ting, forstå ting, gjenfortelle ting og kritisere ting. Så det ville jo være et bidrag til det offentlige ordskiftet ved at du multitasker mellom dag og tid, og for eksempel VG da, nå tenker jeg ut. Da ville jo flere ville jo blitt mer opplyst og fått se flere sider av saken enn å banke gjennom 3 timer med oss her. Hvis nu får vi si heller at folk kjøper dag og tid. Ja, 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 men jeg helt enig i den inngangen, men vi vet jo hvordan det fungerer. Ja, da, men jeg tipper at det 30-40 000 leser vi hver veke. Ja, gjør det. Har de såpass bra? Vi har et abonnementstall på ca. 14 000 nå. Og det 2,5 lesere per nummer. Mm. Så ja, det tror jeg. Men hvordan fungerer det i visning? Hvordan skal jeg fortelle det? Sånn som First House nå, hva var det jeg sa? Ja. Jeg sa at 30% av oppdraget får deg innenfor grøn sektor, tror jeg var det jeg sa. Og så har de opprettet egen avdeling som holder på med dette. Mm. Og hva gjør de? Jo, de lager sakene, og så gir de deg til E24, som setter på egen journalist som byline, yes. Og så fremstår det som om dette er E24 Schibsted-journalistikk. Mm. For ordens skyld, la oss si NRK, Dagbladet, Nettavisen, DN, ja. Finansavisen, altså alle sammen. Jeg tror ingen av disse her som ikke har copy-pastet det de har fått inn og gjort de nødvendige endringene. Og dette er en hel industri. Og så er det så enkelt at de flinke journalisterne, de får jo da tilbud fra disse byråene, og så sitter de og tjener over 1 million, i stedet for å tjene 700-800 000. Mm-hmm. Og så bare pøser de ut dette her. Det enkelte journalister, for å nevne E24, skal jeg ikke nevne navn da, så har så uvanvittig mange bylines. Det er en sånn produksjon hver dag at det er, virker utrolig imponerende. Copy-paste, copy-paste, copy-paste. Det er helt skamløst. Mm. Og jeg, kanskje nevnt før, jeg avslørte en gang at VG hadde copy-paste noe fordi de ville, ja, det var Airbus som ville at Norge skulle kjøpe transportfly fra Airbus i stedet for fra USA, Herculesfly. Og så stod det større artikkel i VG om hvor livsfarlig disse Herculesflyene var. Men da hadde jeg tilfeldigvis fått tak i dette notatet som var det Børsten Master, eller jeg tror det var de hadde laget. Og det VG hadde copy-pastet derifra da. Og så sendte jeg dette her opp til Forsvarsdepartementet, til en general der, som bare slaktet hele notatet. Og så ringte jeg, fikk jeg faktisk tak i visedirektøren i Airbus, og spurte hvorfor i alle dager gikk ikke han opp ut med dette her, i stedet for å legge inn byrå. Nei, det var umulig å få norske politikere i tale. Og så tok jeg kontakt med da, en redaktør i VG, som sa, ja, vi kunne ha nevnt at vi fikk det for Børsten Marsteller. Ikke en eneste gang før, ikke en eneste gang etter, har VG fortalt at de har fått info fra informasjonsbyrå. Undergrevet tilliten totalt. Og for øvrig så kom aldri det transportflyet til Airbus i produksjon. Jeg tror ikke det kom i produksjon enda. Og dette her er det 10 år siden. Ja. 12 år siden, kanskje. Burde vært en plikt å for mediene og informere om... Selv sagt, bør du det? Hva skal til, og hvorfor er det ikke det? Fordi at de tjener på denne modellen her. Kan bruke mye mindre arbeidskraft. Så det må komme fra politikerne da? Eller fra et medietilsyn eller noe sånt? Ja, det er i hvert fall... Der fungerer ikke selvreguleringen i hele tatt.
Ja, visst, det har blivit väldigt mycket bättre de sista 5-6 åren med dessa kommersiella hybridsakerna, hvor du ser VG har liksom har en VG-partner och de har samarbetspartner ja, ja, men det är saker som, det, ja, men på kommersiella nivå så har ju det uppenbart fungerat med markering. Ja, men det är reklam, vet du. Ja ja, och så men några några Åslaug Haga för gång dag ut och dag in varje E24 och Schibsted-avisen och fortæller att politikerna har satsat på havvind. Så är ju det kommersiellt. Det är ju självklart för de har fått dessa saker gratis ifrån informationsbyrå som kan kallas nu förnybar Norge. Ja. Så är det självklart för de har fått dessa saker här, men hvis jag säger att de har fått det via ett informationsbyrå så försvinner ju all troverdighet. Mm. Då förstår folk att detta är köpt och betalt. Ja. Så norska media är norska hore. Och det är verkligen, verkligen galet. Och i samband med det gröna skiftet, för det är så kolossalt med pengar i det, mm. så är det här exploderat totalt. Du ser en sån finansavis nära, där är det avslöjt hur mycket pengar Freyr-styr och Freyr-ledelsen får. De ska bygga batterifabrik. Det är extreme summa. Extreme summa. Ja, och då har jag också råd till att betala journalister för att sätta ett det är inte så att jag betalar det direkt, men informationsbyrå ger dessa saker här. Mm-hmm. Och så får jag då kvar journalist måste byline och är väldigt förnöjd med detta. Och redaktören gör ingenting för att fjärnöta UV-sarna här. Och symptomatiskt nog har jag aldrig fått sånt notat ifrån ett informationsbyrå nok en gång. Mm. Men alltså, vad ska vi göra då för... för att alltså få kvitt alltså få kvitta gör vi det inte men och informera och i och med att det kommersiella tingna har blivit väldigt sile markerat de senaste åren det var det så poängen att det var de fick ju till där och presentera på ett vis även om vi läsarna visste att det var produktplacering men det är ju underminerande för förretningsmodell så avisen nu har att de markerar att detta har de fått för ett informationsbyrå lobbygäng för då ser ju läsarna hur lite egentligen avisen producerar själv. Och det tör inte. Men det ska folk bör veta det, men jag vet dessvärre inte. Väldigt mycket av stoffet i norska aviser kommer från informationsbyrå. Mm. Kan regna med att stort sett allt innanför det gröna skiftet kommer från informationsbyrå. Och detta kostar norska skattebetalare och norrmän ja, hundrevis av miljarder i år. Mm. Alltså, är det samma, alltså, ser vi inte oss med politiker också, att det faciliteras för i stor grad att när karriären din är över som politiker eller om du har lyst att göra ett skifte på ett tidspunkt så är det väldigt många möjligheter runt kommunikationsindustrin. Ja, ja. Akkurat som journalister också, så att du det är så mycket. Det är ett par knäpp om det är 50-100% upp i lön och så är det gott nätverk man har spist och druckit lite sammen och lagt en god stämning så ligger den ligger ett incitament och en möjlighet där i takt av det man har samarbetat ja, med tidigare. Ja, det är en förrottnelsesprocess i demokratiet det här. Det underminerar tilliten till media, det underminerar tilliten till politiker. Och så får du den här svingdöra och att du är några år på Stortinget som representant och så går du tillbaka till Stortinget och påverkar. Men är lösningen då vanskeligst lösningen tagit upp med det gröna skiftet och allt som för med sig där eller rätt sett skapa en helt ny journaliststand med högre integritet, ge det ett knäpp mer i lön och hävda den vägen? Det första som borde ske var självklart att pressen var pålagd och märka alla saker där de fått något som helst via ett informationsbyrå. Mm. Och två så bör du definitivt få ett lobbyregister i Stortinget. Där vi får veta hver dag hvem stortingsrepresentanter har mött. Mm. Och det samma bör gälla statssekretärer och ministrar. Och det är symptomatiskt som när det var bankkrisen så kom det fram att Bjerke, som då var DNB-chef, hade sendt sms till Jens Stoltenberg. Då kom det så kallade guldkortet. Och detta samröre är värt att bära mer och mer och mer av.
och det är livsfarligt. Det är underminera demokrati, norsk ekonomi, vår tillit till stortingsrepresentanter och till media. Hade folk visst omfang av detta så tror jag det hade varit verkligen chockerat. För gå in på E24 och se på allt som står där om det gröna skiftet. Då kan vi se att det stort sett aldrig är kritisk vinkling. Det är alltid hur bra det ska vara. Detta är artiklar som är planta av lobbyister via informationsbyrå. Ja, det där är det jag har bara hört det blivit förtalt på insidan av diverse bransjer også, hvor ille det men det vanskelig, man glemmer det litt, og så forsvinner man inn i den her konsumeringsmodus man på nettavis, moderne nettaviser og så. Men hva med kommentatorer og sånne ting, altså det et sånt friskt pust opp i, selvfølgelig, å si det? Men kommentatorene, de ringer jo rundt. De er jo også for gratis saker. Bygges jo på et nettverk. I stedet for å lese og tenke selv, så får jeg gang etter gang saker og vinklinger fra informasjonsbyrå. La oss si hvis du skrev en sak da, sånn, og Dag og Tid gikk med på det, at du kunne publisere det to steder, hypotetisk sett. Ville du også, hvis VG sagt, den her var jævlig bra, den har vi lyst til å trykke, eller Aftenposten. Ville du gjort det? Nei, jeg forakter deg. Kjenner ikke på tal. Nei. Ikke i, skal vi si, allmennhetens tjeneste heller. Allmänheten, hvis de vil ha gjør sin tjeneste, kan lese med i dag og tid. Ja, oppfordring der. Vi håper at den praten her, for det føler seg noe positivt. Bare med smak, granat. Ja, det var det eneste de har. Det var noe annet du fikk, så her for 10 kroner. Stykk. Det var noe annet enn Faris bris det her. Nei, det var noe annet. Bare vei, kanskje ikke er vennlig med til det. Nei, så det står veldig dårlig til i media, det er det. Og spesielt i grønnskift kan du lite på det i hele tatt. Og så er det sånn at vi har fått denne staten som finansierer jo virksomhet som undergrever bærekraften til den samme staten. Sånn som Freier, fått masse penger fra staten, så er det å bruke til å lobbe mot staten for å få enda mer penger. Så har vi alle NGO og non-governmental organizations som får masse penger fra staten, og som hele tiden moraliserer over den samme staten, og vil ha slutt på olje og gass og så videre, og flere flyktninger. Og dette her er en evig runddans som bare har vært verre og verre og verre. Og det er ingen vilje i Stortinget til å gjøre noe med dette. Hvorfor det? Er det ikke noe oppside for politikerne å gå i opposisjon mot det? Nei, du så jo nå at Rogaland Høyre fikk jo landsmøtet til Høyre med på et vedtak som var veldig fornuftig, at opptak av CO2 i skog skulle telle. Røffelig halvparten av den CO2-en nordmenn slipper ut blir hvert år tatt opp av skog, som har vært stadig større i Norge. Mm-hmm. Og EU-landet har tillett denne regnemåten. Og så vedtok Høyre at vi også skulle få det. Og da gikk Erna på talerstolen og sa at nei, dette vedtaket var ikke lurt. Det kostet oss for mye politisk. Og så fikk landsmøtet til å ombestemme seg. Og hvorfor det? Jo, hvis Høyre hadde stått for en slik politikk, så hadde de blitt moralisert kraftig overfor av andre partier. Og ikke minst media. Da hadde Alstad hjemme i Aftenposten skrevet hvor forferdelig dette her var, og så hadde vi hatt det gående. Men det er et faktum at i nordmenn, på norsk territorium, så slipper vi netto ut bare halvparten av det som kommer fram av regnskap, fordi vi hvert år får stadig mer skog. Mm. Men ikke gang det gikk. Og en hver idiot vet at Norge ikke når noen mål om 55% eller 50% reduksjon i 2030. Det er fysisk helt umulig å komme i sted å skje, og likevel helder vi oss med mål som ikke er reelle, som igjen undergrever den offentlige samtalen og tilliten vi har til demokratiske institusjoner, og som igjen fører til mer forrottnelse og korrupsjon i samfunnet. Dette her vet
och skönna väl politikerna klart det är helt omöjligt men likväl då hoppar man bara att... det är religiöst det är fullständigt hopplöst Jesus stod upp på tre första påskedag och vi ska nå 55% så då inkluderar skog det är en jävla dålig plan då för nå de 55% det är väldigt god plan vi borde se på det reella talet och det reella förhållet hvis vi inkluderer skogen och här ser 1900 cirka 1903-1904 så det var en nettoökning i norsk skog. Troligen inte det var en nettoutsläpp från Norge för gott ut på 60-talet. Mm. Likväl får vi höra att det är rike delen av världen är världsledande, vet du. Vi må gå foran. Nej, vad ska jag säga om religiösa väckelser? Det har nog ett... Vi kan hoppa att det går över. Men när vi kommer till 2030 och inte nått det här målet så, ja, så säger vi att vi ska nå det 2035 och så, när vi inte når det 2035 så är det 2040 och sånt. Mm. Så går det bara. Och ja, men det som är trist i mitt på det hela är ju att det kostar oss så mycket i levestandard och i gode liv. Och regeringen nu la fram den här havvindplanen sin, då så står det explicit att det ska komma tillbaka till kostnaderna. Det är bara vet att detta är lagt fram och så säger det att det ska komma tillbaka till kostnaderna. Och kostnaderna kommer mest sannsynligt inte till att vara i form av direkta subsidier via statsbudgetet, men via att vi får högre nettleje och högre priser. Och därmed så måste vi betala det genom strömregningar. Och så får jag hela tiden höra att ja, men det ska bli billigare efter kvart så teknologin blir moden. Teknologin är så moden som kan få blitt. Det blir så mycket bedre som vindmøllene. Och de sista två åren, målt i norske kroner, så har en turbin, vindturbin, borte 70% dyrere levert fra Vestas i Danmark. Priserna går upp när nu på förnybara projekt av särskilt två grunder, högre ränta och högre råvarupriser. Och råvaror är verkligen billigare än magi och högre ränta gör att alla projekt verkligen är mycket dyrare och ergo lavare avkastning. Och i havvindtillfällen då så må det in med kolossal subsidier och för det Stortinget inte vill ja, önska att det ska få konsekvenser på statsbudgetet för att jag vill fortsätta att bruka pengar som fyller sjöfolk andra platser så verkar det här välta över på oss. Ska jag förklara hur dessa räntor fungerar? Ja, gärna det. Efter att det bara så, ja. Kan du förklara också varför det är så giftigt att staten går in och ska pröva att systematisera innovation? För alltså, det är... Varför är det så problematiskt och varför är det alltså på idén av innovation också att det är bara sån hvis du putter pengar in i innovations Norge som då har en gäng som sitter på flotta kontorer tar emot grundare, investerare allt möjligt som ska och ge pengar till de projekten de menar är riktiga så ska de greja och systematisera och finna metodik på att innovera ting som kan komma det norske folk til gode, men det er ikke sånn innovasjon fungerer allikevel, så er hvorfor er det her så giftig og problematisk? Et samfunn har alltid vært en gitt mengde intelligente folk. Og i et fritt samfunn alle prøver jo å få bedre liv og lage noe bedre. Men i Norge fordi staten er så rik och för de politikerna är så släpphänta och för de media är så eländiga så är det mycket mer lönsamt för flinke folk att lobba in mot staten och få pengar på denna måten här. Freier-chefen, bron till Siv Jensen, har inte lagat ett batteri ända, har inte lagat något som helst. Likväl bevilgar han sig 20-30 miljoner i årslön. Styremedlemmarna får 5 miljoner. Det är inte lagat något som helst,
Men der sitter altså en mengd mennesker som sikkert flinke nok og lobba inn mot staten for å få gjennom et prosjekt som ikke Norge på noen som helst måte trenger. Hvorfor skal vi lage batteri? Vi har ikke en bilindustri engang. Vi kan ikke lage en verdikjede ut av dette her. Mm. Og dermed så går samfunn i stå fordi de flinke har en mye større sjanse for å være rike ved å lobbe mot staten eller ved å prøve å overleve i et fritt marked. Mm. Fordi det å overleve i et fritt marked og prøve seg som ung gründer nå eller skape noe nytt fra scratch av en startup, kan vi snakke med samtlige mennesker som involvert og prøver, som ikke på investorsiden, og så si hvor vanskelig dette hvor mange ganger du må gjøre det for at det skal lykkes, og at det så lite fristende og så hardt arbeid å komme i gang, bare komme over den første kneikene i forhold til å søke midler fra staten og komme, liksom, bli, om ikke liksom, en hybridløsning eller fullstendig gå til tilkaringsvirksomhet, som mye tryggere, og da vet du at du får finansiering før det helt har begynt. Da. Ja, ja. Oi. Staten har så masse penger å bruke på dette her. Og alle vindmøllene kom i gang i Norge fordi staten innførte såkalt grønne sertifikat sammen med Sverige, som var at de la en ekstra pris på den strømmen vi kjøper, og ga det til vindmølle, de som ville bygge ut vindmølleparker. Og likte folk dette? Nei, det gjorde jeg selvsagt ikke. Men når det først kom i gang, og staten først har lovt penger, så heller staten frem med det. Og den her, for eksempel, det er jo vanvittig at vi kanskje skal bruke opp til 85 milliarder kroner på å bygge flytende havvind, og det er den dyreste strømproduksjonen som finnes. Mm. Vi kunne bygge magasin som gått 10-15 ganger så mye strøm som det denne her flytende vindmølleparken vil generere. Er det at disse prosessene her, og lovnadene, og hele liksom, forventningene fra EU og næringen, og alle lobbyisme som har pågått helt siden 2010, om ikke før det, altså, det har kommet så langt at når kjernekraft plutselig ligger på bordet der, som et helt åpenbart, mer interessant og bærekraftig alternativ, så må man gjøre litt, så må man fortsatt stå for de tingene og den prosessen man har gjort så utrolig lenge, at kjernekraft bare gjør man litt ugyldig og sier at det for dyrt, at det ikke kompetanse, det ikke lønnsomt, og så videre, og bare skyver det til siden, selv om man vet at kjernekraft sannsynligvis ville vært mye mer, også for det norske folk, tror jeg, mye mer velkommet. Da. Det er sånn at det er ingen andre energiprodusenter som er interessert i at kjernekraft skal komme som et alternativ. Når du ser Equinor investere, ja, oljeindustrien har investert en god del i vind. Og hva er vind for deg? Jo, det er jo en energiform som ikke kan stå alene. Når vinden ikke blåser, så har altså været behov for gass som det kan brenne. Det er umulig å bygge opp en fossilfri kraftproduksjon på basis av vind. Den må alltid suppleres med fossile kilder. Mm. Gass er den beste der. Kjernekraft er i praksis nesten et alternativ til all annen form for energi. Og dessuten, når du først er bygd den, så er det bare å la den stå og gå der 24 timer i døgnet. Mm. Den gir grunnlast, og den gir massivt med energi. Og så snakker han om at ja, men vi har ikke kompetanse på det. Nei, vi har ikke kompetanse på det, men vi kan få kompetanse. Og dessuten så er det jo slik at det sørkoreanske produsenter av kjernekraftverk, de greier å levere for 30-40 øre. Det er bare å få hyre inn sørkoreanere, så kan de komme hit og bygge disse her, og lære oss hvordan vi driver dem. For nå er det jo så
private investorer, milliardærer som står der og sier at vi er interessert i å bygge ut dette her, og vi kan ta hele kostnaden og risikoen, og likevel så holder vi på håndbrekket der. Er det for at hvis det har blitt for mye private kjernekraftverk, og at vi hadde hatt en enormt kraftoverskudd gjennom dette her, så ville liksom, alt av havvind av disse solvind-prosjektene bli enda mindre lønnsomme? Ja, og så er det veldig vanskelig å kombinere. Norge er helt ideelt, for hvis vi hadde hatt atomkraft i botnen, som en bassist grunnlast bare lå her og gikk, så er det en perfekt kombinasjon med vasskraft, magasinkraft. For da kunne vi slått på magasinkraften når det var spesielt høye behov for strøm, og det balanserer hverandre helt perfekt. Mens vind, altså da ikke er... Det blåser når det blåser. Og hvis atomkraft kommer, så vil den i de fleste tilfeller ikke være et behov for vindkraft i hele tatt der ute i markedet. Mm. Fordi den ikke kan reguleres. Så du ser jo det, fornybar Norge, da skriver hver gang noen tenkte ordet for atomkraft, så kommer en sette Bård Standal, altså kommunikasjonssjef der, og skriver at det er nei, fæle saker. Og på trykk kommer han i avisen. Det er bare... Det er fortvilende saker. Men det artige nå er jo at det knapt nok blir bygd vind i Europa. Ja vel. Fordi det ikke er råd til det. I 2022 ble det bygd ut like lite som i 2009. Enorm nedgang. Mm. Og igjen så er det fordi at det er blitt så dyrt. De kan ikke subsidiere der heller. Jo, de må jo det på et eller annet vis, men... Råvareprisene og alt dette. Så. Råvareprisene, og at nå ser teknologien ut og blitt så billig som den kan bli. Og så igjen er det dette med rente. Mm. Og EU har jo innført denne grønne taksonomien igjen, og prøver å tvinge bankene til å gi deg lavere rente. Men når sentralbankrenta er på rundt 4 og så 8 i Europa, ja, så går det an å regne hjem med disse prosjektene her uansett. Mm. For bankene kan jo ikke gi lavere rente enn hva sentralbankrenta er, tross alt. Og det er noen som sitter der, og det er fascinerende dette her, at det ser delvis ut å strande på kostnader. Da. Og midt oppi dette her, så er det at Norge nå skal satse på havvind. Altså. Ja. Når det er gått opp med 70% turbinkostnader på 2 år i målt i norske kroner. Og det har vært en forferdelig regning. Jeg tipper at disse to prosjekter som staten nå har sett i gang, kommer til å koste oss kanskje, ja, for ikke for å ta i 100 milliarder i hvert fall. Mm. Og den regningen blir veltet over på oss forbrukere. For det må du også forklare. Nå så vi... går så enormt overskudd på statsbudsjettet med alt av olje og energiinntekter spesielt. Så hvorfor må dette her gå på skattebetalernes regning, som vi sier, nødvendigvis? Hvorfor dekkes det ikke inn av for eksempel et overskudd på statsbudsjettet? Eller er det samme tankegang at overskudd på statsbudsjettet er våre penger uansett? Så uansett så er det, ja. Enten det kommer via statsbudsjettet, via strømregning eller hva det nå skulle være, så er det vi innbyggere i Norge som betaler. Ja, det er mange måter de kan jukse på for å unngå å få dette på statsbudsjettet. Sokkelen sokkelen er på et vis ikke med i statsbudsjettet. Alle pengene som kommer fra sokkelen, oljen og gassen, de går direkte inn på oljefondet. Og over til vår felles eie. Men hvis de velter kostnaderne ved havvind over på oljenæringen for eksempel, da får oljeselskapet lavere overskudd, og da kommer det mindre penger inn i oljefondet.
Når oljeselskapet må betale for vind, hvis det er det må, så får våre etterkommere og vi mindre penger inn på oljefondet. En sånn modell er Stortinget helt sikkert for, fordi da får de beholde de nåværende pengene på statsbudsjettet og slippe å omprioritere. Vi skal bruke 2%, sier vi, av BNP, bruttonasjonalprodukt, verdiskapningen på forsvaret. Vi bruker 1,43 trolig i år. Hvis vi sier at forsvaret skal få 2%, så bør forsvaret få 30-40 milliarder til. Vi kunne tenke oss at Stortinget faktisk var så fornuftig at de bevilget disse ekstra pengene til forsvaret. Men da måtte de ha tatt det fra en plass. Ikke sant? De måtte ha tatt det fra en annen post, eller økt skatten enda mer. Men når det som foregår ut på sokkelen, hvis de pålegger oljeselskap å betale for dette, ja, så er det ikke noe med statsbudsjettet som sådan å gjøre. Og da er det fremtidige politikere som får mindre penger å bruke, fordi oljefondet da blir mindre enn det ellers ville vært. Så er det da for eksempel nett. Jeg skal ikke betale for nett i hele tatt ut på Sahavin-prosjektet. Hvem er det som da betaler? Jo, det er brukerne. Så vi får høyere nettlegge. Så er det, kommer det an på, kanskje det vet du sett opp sånne differensialkontrakter, at staten garanterer en pris som havvindprodusentene får. La oss si 1 krone, 2 kroner. For flytende havvind må det tilby 2 kroner. Og så hver gang prisen er under dette her, så får havvindselskapet kompensert for den prisen. La oss si at det koster 2 kroner å produsere 1 kilowattime fra flytende havvind. Det gjør det. Og så er markedsprisen bare 1 krone. Så får da det havvindselskapet som er bygd med flate flytende havvinden 1 krone på toppen av prisen. Den ene krona blir utjevnet på all strømkjøp, sånn at vi får en strømpris som tilsynelatende bare går opp med kanskje 5 øre på grunn av dette. Men det er fordi alle kilowattimene vi bruker blir subsidier fordelt på. Og så er det da et tredje alternativ, det er jo at staten da går inn og betaler direkte selv, men da må det gjøres via statsbudsjettet. Og det er ikke stortingspolitikerne interessert i. Så det verte er, på en eller annen måte så må vi uansett betale for dette her. Enten i form av mindre penger til fremtidig velferd, mindre overskudd i oljeselskapet, eller høyere nettleie og høyere strømpris. Jeg tipper at det på et eller annet vis havner på oljenæringen, for det virker, når det overskuddet er så store, å ja, men det trenger ikke alle pengene. Men det er vi som får pengene fra oljenæringen. Cirka 90% av alt overskudd i olje og gass havner til slutt i oljefondet. Og dess mindre overskuddet er i oljeselskapet, fordi det blir pålagt all mulig grønnvasking, desto mindre er verdt oljefondet. Men den konsekvensen vet du skubber ut i tid, fordi litt mindre penger inn på oljefondet hvert år, det tenker ikke politikerne over, men det medfører jo at generasjoner der fremme får mye mindre å bygge velferd på. Er det litt av bunnklangen også, at den statens evne og kapasitet til å omdisponere og dirigere penger dit de skal, er det sånn typ som du sier nå, at hvis vi tar oljenæringen i stedet for at de kommer inn dit de skal, så bare omdisponerer vi til de grønne prosjektene det gjelder, og det samme gjelder også med formuesskatten, som man sier at man tar penger fra næringslivet, som næringslivet da kunne investert i sine egne selskaper eller til nye ting, så tar staten inn og heller omdisponerer til de prosjektene der ute som de mener er de viktigste tingene som... Ja, det er det som skjer. Paradoxet nå er jo at fordi Røkke har flyttet til Schweiz, så får jo han en dramatisk mye lavere skatt. Og de pengene blir værende i selskapet som Røkke eier.
som då dessa selskap kan bruka till att generera ändå större överskudd. Mm. Som staten så kan skattlägga där framme. Väldigt fin motor så illustrerande. Det är enkelt och grejt att de pengarna som staten hade tagit från Røkke där som man inte hade flyttat, de har inte Aker kunnat brukt. Mm. Nu kan de det. ja, formueskatten är enkelt och grejt att ta pengar från ägarna så att de har mindre att investera med. Mm. Och då är det bara rätt och sett bara en socialistisk tankeargumentation hela vägen där att också som jag sett att det här ska inte gå ut över de små och medelstora bedrifterna men det gör ju detta här ja, i väldigt stor grad alltså, och gör det ju väldigt vanskligt både som in på som att driva ett AS eller ett sällskap ett enkelmansföretag eller och få det så gå runt för de formuesskatten gör det så otroligt vanskligt som ett hinder och att dessa pengar då ska gå in i Innovations Norge och bli spredd runt på projekter som enkelt och grejt så är det vet ju folk då men det är otroligt mycket dyrare att vara en norsk ägare i Norge än att vara en norrman i utlandet eller att vara utlänning och driva näringsliv. Och varför snur vi inte kan vi inte snu på det? Är inte det hade inte varit en smart ting att snu styr runt på det här? Ja, det jag vill ha gjort, hvis jag hade kunnat bestämt för att få en tillsvarande sum, så hade jag vi satt ned överskuddsskatten som var 28% till 22%. Jag menar vi kunde ha satt den till 25% som för exempel nu är i Storbritannien. Och så reducerat utbytesskatten och fjärnat formueskatten. Reducerat utbytesskatten. Ja. Sånn som det är med Røkke då. Så eller visst ja. Norge har ju skatteavtal med de flesta land. Och vi är ju en del av EØS och fri flyt av kapital internationellt. Så har vi skatteavtal med Schweiz. Och den är sånn som den är med stort sett alla andra land att när du får utbyte så skal det skattlegges der du bor. Hvis noen har aksjefond og tek ut utbytte, eller tek ut penger for det i år, og det gått bra, så betaler du ca. 37% i utbytteskatt. Røkke, når han får utbytte fra Aker, hvis han vil ha det, så kommer det pengene til Schweiz, og Schweiz har ikke utbytteskatt. Ergo betaler han null på det utbyttet. Mm. Norge har ikke utbytteskatt mellom 1992 og 2006, og så ble det innført. Det var faktisk Per Christian Foss, finansminister for Høyre, som fikk det igjennom, men da skulle det være i bytte mot at formueskatten forsvant. Det skjedde ikke. Vi fikk utbytteskatt, pluss at vi behelt formueskatten. Så sitter Røkke der nede, i realiteten, alle pengene han får fra Aker-systemet er nå skattefrie for han. Så det er kanskje ikke alle som er klar at det er ikke bare formueskatten som får de rike til å flytte, men også utbytteskatten, og hvis man setter den for høyt, så jager det også Ja, det er jo såkalt fritaksmodellen, den er jo forklart før, jeg tror. Det er, da vi innførte utbytteskatt, så vedtok vi også en modell som heter fritaksmodellen. Det vil si at så lenge du ikke tar ut utbytte på privat hand, så er ikke det løpende utbytteskatt. Selskapet til Røkke, det vet jo eid av et holdingselskap som han har. Og der har alt utbytte oppmagasinert seg. Men hvis han skulle ta ut det på privat hand for eksempel å betale formueskatt, då hade han fått 37% skatt på detta och så måtte han brukt de allerede skattlagde pengarna till att betala formueskatten. Mm. Denne skattegjelden för det uttrycket som då Røkke har hatt i den norske stat som har byggt sig upp ved att han inte tagit ut utbytte från holdingsselskapet sitt försvinner 5 år eller rättare sagt det gjorde försvinner 5 år efter du flyttar ut. Nå er den femårsgrensen fjernet. Men så lenge han bor i utlandet, så har jo ikke Norge en skatterett på han.
Så han slipper å betale denne utbytteskatten da. Pluss at han nå slipper å betale formueskatt. Og det som skjer på lang sikt er jo Røkke vil ikke de første årene slutte å investere i Norge. Men når de som har mest penger eller mest kapital da, flytter, så slår jo disse her røter i andre land, får et nytt nettverk, så har de arvinger, og gradvis blir da investeringene vridd vekk ifra Norge. Døtteren til Fredriksen, ja, de bor jo ikke akkurat i Norge, han kommer neppe til å investere heller i Norge. Og da blir det da lett to aktører igjen. Det er staten som ikke betaler formue- og utbytteskatt, og det er utlendinger som heller i realiteten ikke betaler formue- og utbytteskatt. Og da får vi dette paradoksale at vi er Senterpartiregjering som er så opptatt av norsk eierskap. Og de trykte så hardt på skatteknappen at lemmenvandringen ut av Norge begynte. Og det er jo sånn at når jeg blir pensjonist for eksempel, eller hvem som skulle være, så kan du flytte til Portugal. Utlendinger som flytter til Portugal som pensjonister, de betaler skatt til Portugal. For portugiserne vil ha pengene som de har, og at folk får inn i økonomien. Og det er jo det som er alle snakker ja, om Gerhardsen, og da var det kapitalreguleringer ene med det andre. Men så lenge Norge er med i EØS, så kan ikke vi stoppe folk fra å flytte og ta med pengene sine. Det er ikke Norge lov til. Men er mye av det her sånn at man skal det hellige formålet, overordnede formålet her, at man skal jevne, altså det er for mye ulikhet i samfunnet, at det er for mange rikere og Norge er vel verdens nest mest like land. I hvert fall innenfor demokrati. Men er det større ulikheter i Norge nå enn før, for eksempel? Det kommer jo an på hvor du regner fra før. Da. Det er ikke større, det er ikke fått større ulikhet å snakke om de siste 20 årene. Men det er større ulikhet å snakke om enn på 1970-tallet. Men på 1970-tallet så var det jo sånn at marginalskattene var jo 78%. Og overskuddsskattene var jo for rundt 50%, sant? Og det var jo ikke bærekraftig det heller. Så hvis man vil ha et fritt samfunn der folk investerer, så er jo ulikhet en viktig årsak til dette. Men Norge har jo ikke fattigdom å snakke om. Det eneste som realiteten er fattige i Norge, er jo, med fattige barn, er jo innvandrere. Så litt enkelt sagt, hadde vi ikke hatt innvandring, ja, så hadde Norge virkelig vært et likt samfunn. Tror du ikke om det straffet seg, da, sånne, altså venstresiden sånn, og Arbeiderpartiet for så vidt også, som skal ta de rike, når de rike vi skal ta, altså veldig den her oss mot dem, følelsen som de Men det er sånn merkelig konstruksjon, sånn som Freier-gründeren som satte i gang Freier. Det ble jo børshåndtert på New York-børsen, og holdingsselskapet i Luxemburg. Ja, så får han masse penger fra staten, og så ble det børshåndtert, og så får han en veldig stor formue, og så flytter han til Schweiz. Røkke også kommer til å få masse penger i det grønne skiftet. Så vi da, og dette er tverrpolitisk, kanskje med unntak av FRP, er vi folk som på ene side vil skattlegge deg rike hardt, på den andre side så pøser deg penger over deg, og så kan de ta med seg alle subsidiene til Schweiz. Fascinerende fenomen dette der. Og det er det er ikke bærekraftig. Og det er triste saker. Men en annen ting som heller ikke kan være bærekraftig, er også, uansett hva slags regjering vi har, så ser du jo som staten bare eser ut. Budsjettene blir større, det blir flere og flere kroner som går gjennom staten, flere og flere som jobber i staten.
Som sist när sa ska alla jobba ända upp med att jobba i staten till slut, är det det är dit vi ska? Nej, förr eller senare så må ju det på nytt komma reformer för det det är stor bekymring för inflation och folk märker ju inflation. Och är det en ting som det gröna skiftet, havvind och alltihop gör är ju att det förorsakar inflation. Hur då? Grundsättning i samhällsekonomi är att alla resurser har alternativ nytta. När en brukar kapital till att bygga upp något som är ulönsamt, ja, så beslagläggan underveis resurser. För att det folk ska jobba med havvind så må de bli lockade för annan verksamhet. Då må de få högre lön. Den lönna är det ju i praxis staten som betalar. När de så havvindene kom på plats så vart det ström dyrare. Och så är det över hela fjöla. Visst något inte är lönsamt så lägger det beslag likväl på resurser i form av människa och kapital. Och för att den kapitalen och dessa människor ska komma dit ja, så må då investorerna få pengar från staten. Dess högre aktivitet det är i en ekonomi dess högre är inflationsfaren. Och alla dessa extra pengarna ja, om det så är oljesällskap som brukar det, vart pålagt att bruka det, förbrukarna som betalar mer för ström. Ja, det för till högre inflation. Och måten få kontroll på inflation på är att öka ränta. Mm. Det gröna skiftet är extremt inflationsdrivande. Var kommer pengetryckningen in i bilden här då? Så att vi trycker upp pengar till mer om det är privatgäld eller? Ja, det... För det var också ganska inflationsdrivande att ju mer centralbanken trycker av pengar, ju... det är ju inte... Det är det absolut för att säga lite enkelt. Och pengar är ju i så måte en vare på lik linje med andra varor. Hvis det blir mer av en vare så går prisen på en vare ned. För då är det större tillbud. Mm. Hvis det blir mer av pengar så går värdien på pengar ned. Måten att indra pengar på är ju att öka ränta. Då må folk betala mer på låna sina. Och då har de mindre pengar till disposition som de kan bruka på andra ting. Då går efterspörseln i samhället ned. Och därmed så är det då flera varor lediga. Och då må produktion också efter kvart gå ned för folk inte har råd att köpa det längre. Och det högre ränta ska föra till, själv om det aldrig varit sagt rätt ut, är ju högre arbetslöshet. Att det blir mindre aktivitet i ekonomin. Men när politiker insisterar på att bygga havvind och elektrifiera allt möjligt rart, så må massa arbetare komma dit för att laga detta de vill kalla grönt. Mm. Och då må det bevilgas pengar på en eller annan måte till dessa projekt. Och så må arbetaren få högre lönningar för att dra dit. Och då ändrar vi upp med att få dyrare ström. Och så går några dagarna, så blir det inflation. Då må Norges Bank sätta upp ränta ända mer. Och det är ju upopulärt. Och då kan jag ju alltid hoppa att politikern sluttar till vettet och själv brukar mindre pengar. Ja. Men de flesta pengar blir ju lagade av banker. Det är inte så att Norges Bank har en väldigt god kontroll på pengemängder som sådana. Den enklaste måten att få ned pengebruken på är att öka ränta. Hmm. Har du argumenterat med det? Du skrev en sak i Dag och Tid för lite länge sedan att högre ränta kan vara bra för oss. Ja. Ja. Det kan det absolut. Högre ränta är ju ett exempel på att ekonomin har ett också högt aktivitetsnivå. Mm. Och det är ju bra för folk flesta. 2.
högre rente gör att det blir mycket vanskligare att genomföra olönsamma projekt. Det blir vanskligt för att sätta igång projekt som är vilda och tåpliga och idiotiska. Ergo så får vi alla högre avkastning på de resurserna vi har tillgängliga. Hvis vi teoretisk hadde hatt en rente på 10% nå, så ville det vært umulig, eller alt for risikabelt, med mindre at man subsidierte det fra det helvete med disse grønne prosjektene? Ja, de grønne prosjektene ikke lønnsomme i hele tatt i utgangspunktet. I hvert fall de som blir kalt grønt. For å illustrere, da kan vi ta Østerrike. Skrev i 2020 ut statsobligasjoner på 100 år. En løptid på 100 år. Det utrolig. Og de satte renta til null, for det var jo så lave rente under covid. Folk kjøpte disse statsobligasjonene med null rente i 100 år. Hva er den obligasjonen nå verdt hvis du sitter med en sånn obligasjon, Østerriks statsobligasjon, og går ut døra og vil selge den statsobligasjonen til en annen, og vi sier at den var verdt 100 kroner, eller 100 euro, nå er den obligasjonen verdt 6 euro. Du er tapt, hvis du vil selge den nå, må selge den nå, har du tapt 94 euro. Hvorfor er det slik? La oss først forklare hva en obligasjon er. Den kan ha flytende rente, inflasjonsjustert rente, men som regel har den fast rente. En stat som trenger å låne penger, utsteder statsobligasjoner. Det kan være på få måneder, det kan være på 2 år, det kan være på 10 år, det kan være på 30 år, og Østerriks eksempelet var det om 100 år. Og så legger de disse ut på markedet, og så blir det en auksjon. Hvem vil kjøpe disse her? Og denne auksjonen avgjør da hva renta vart. Hvis renta er veldig lav, så kan det være null, sånn som var i Østerrike. En obligasjon er sånn at du betaler til stolen, selv den summen du lånte, mens under løptiden, hvis jeg sier at den går 100 år, som jeg gjorde i Østerrike, og de lånte 100 euro, det stod 100 euro på denne obligasjonen, så etter 100 år, så på århundre så betaler den østerrikske staten hele obligasjonen ned. Selv det vi kaller stolen. Når vi låner penger, så betaler vi avdrag underveis som regel, men det gjør ikke de på obligasjoner. Du lar deg gå hele veien ut til sluttdatoen står der. Da får du tilbake selve stolen. Men underveis så betaler jo du den renta, og i de fleste tilfeller er det fastrente, som ble besluttet, som markedet ga den dag du utsteder denne obligasjonen. Hvorfor er denne østerrikske obligasjonen nå være verdt 6 euro, selv om det står 100 euro på den? Jo, det er fordi at renta er gått opp, sånn at i dag, med dagens rente i Europa, så trenger du bare å investere 6 euro, og så vil renta da gjennom de 100 årene gjøre at den til slutt er lik stolen på 100 euro. Forstår du? Og dette er da et nydelig eksempel på at du må, dette kalles diskontering, da du må finne ut hva nåverdien er av noe hvis du skal ha en gitt verdi i fremtiden. Hvis renta er 7% og du har sett 100 kroner inn i banken, så er de 100 kronene fordobler seg om 10 år. 7% rente, du investerer 100 kroner, da er det 200 kroner om 10 år. 3,5% rente, da er det 20 år før du har den samme summen. Sånn er det at når rentene går opp, så går verdien på alle obligasjoner ned. Fordi at du trenger å investere mindre for å få den samme summen om x antall år der fremme. Og det er sånt som gjør
havvind så fryktelig dyrt å finansiere nå. Fordi når renta er høyere, så må du også få en høyere avkastning for å kunne betale renta. Mm. Og når havvind er så dyrt og renta er vært stadig høyere, da sier investorer nei til å investere i havvind. Da kan de heller kjøpe statsobligasjoner, som nå har fått nye statsobligasjoner, eller sette pengene inn i pengemarkedsfond, eller hva det skal være, fordi renta ute i markedet er mye høyere. Så sånn som Statoil lignende, nå er oljeselskapet sluttet langt på vei med sol og vind nå, fordi det er greit å generere en positiv kontantstrøm. Mm. Når du sitter som investor, eller som direktør i Equinor, eller hva det skal være, så må du alltid regne på den alternative verdien av de pengene du har til disposisjon når du skal investere. Så når rente, ja, til høsten så kommer bostadrente i hvert fall til å være ja, over 5%. Da må du litt enkelt og greit ha en avkastning på dine prosjekt som er langt over 5%. For det kan også gå gale, og du må ta en risiko og ene med det andre. Så dess høyere renta verdt det, dess mindre blir investert i vind. Sånn som i Europa nå. Mm. Vestas, den store danske produsenten, som var den første internasjonale produsenten av vindmølle til strømproduksjon, går med svære underskudd. Vindselskapet til Siemens er i praksis konkurs og er nå tatt over av morselskapet. I tillegg så produserer da kineserne alt sånn grønn teknologi mye billigere, fordi det er billigere arbeidskraft og lavere energipriser enn i Europa. Så det er veldig vanskelig å få finansiering til det grønne i Europa nå, selv om EU pålegger bankene å gi de lavere rente, de grønne prosjektet, sånn som jeg har fått lavere rente på den nye leiligheten min. Men tross alt så kan ikke renta være den renta som de grønne vil ha, skal få, være lavere enn hva sentralbankrenta er. Mm. Det er ikke bankene råd til, enkelt og greit. Så høyere rente betyr, unntatt det dessverre her i Norge, det færre grønne prosjekt. Og jeg er veldig spent på hva som skjer når regjeringen til slutt, nå er det da altså lagt frem en melding der de åpner to områder for utlysning, men det er ikke fortalt hvordan jeg skal finansiere dette. Og jeg håper når det en dagen kommer at folk ser hvordan dette skal gjøres, at det faktisk blir en protest da. For tross alt så er det såpass mange oppegående mennesker der ute at via sosiale medier, hva det skal være, så siger jo informasjonen ut til folk. Du så jo det i forfjor og i fjor med kraftopprøret, hvor forbannet folk blir. Mm. Ja, så det jeg skal trøste seg med når renta har vært høyere, er at det blir mindre tull og tøv og idioti på det økonomiske feltet. Men politiske viljen for å heve renten er jo ganske laber, er det ikke da? Jo, men det er jo tross alt ikke politikerne som bestemmer renta. Det er jo Norges Bank. Og de har jo et inflasjonsmål. Og så renta skal opp. Den skal opp. Alle som har store lån, inkludert meg, bør være nervøse for dette, men samtidig vite med det at det er positivt med en positiv realrente. Det er bra for økonomien på lang sikt. Og de så gamle nok husker jo bankkrisen rundt 1990. Da fikk vi opp i 17-18% rente. Og det igjen førte jo da til en mye mer strømlinjeform av økonomi. Gro Harlem Brundtland la frem en genial skattereform i 1992. Og 90-årene ble jo en fantastisk periode i norsk økonomi. Fordi vi har fått renske ut masse skit. Mm.
Och att näringslivet vart mycket mer strömlinjeformat och avkastningen på investeringen gick rätt upp på produktiviteten också. Och efter 2008 finanskrisen så är produktivitetsutvecklingen i hela västen varit eländig för det varit tillgång till väldigt billig kapital, nullränta, slik att zombiebedrifter, bedrift som egentligen inte tjänar pengar, är överlevt. Och så ska man huska att alla resurser är alternativ nytta. Arbeidarene i disse bedriftene må med høyere rente finnes noe annet å gjøre og bli bedre arbeidere. Høyere rente tvinger oss alle til å bli bedre. Men vil høyere rente for eksempel sørge for at staten ikke driver med sånn aktiv næringslivspolitikk da, og driver og skal innovere og styre på? Det staten og Finansdepartementet tross alt vet og politikerne blir fortalt, er jo at desto mer penger dere bruker nå når det inflasjon, desto høyere blir renta, og det liker ikke folk at det blir for høy, og dessuten er offentlig pengebruk også inflasjonsdrivende. Hvis staten, hvis staten vil bruke mer penger i en sånn periode som dette her, med relativt høy inflasjon og stadig økende rente, eneste måten de kan finansiere det på som ikke inflasjonsdrivende, er å øke skattene. For da teker du inn privat kjøpekraft og gjør den om til offentlig kjøpekraft. Men når renten er høy, inflasjonen er høy, og så øker skattene enda mer, det er jo politisk selvmord. Og vi ser jo alle hva som skjedde med denne regjeringen her. Økte skattene sterkt. Fikk ikke ned strømprisene. Ufattelig upopulær. Hva forventet de da? Altså... ja, nei, det er jo det er et godt spørsmål. Skatteøkninger de hadde på næringslivet, eller næringslivseigere, det fikk jo umiddelbare konsekvenser. Och detta här och så ser han också på krona. Omvärlden har inte särskilt tillit till norsk ekonomistyring. Och jag köpte synt ut med jag utungen, jag köpte i romjula. Och gick in och checkade vad den kostar nu. Gått upp 25%. Jag sa på det. Ja, svagare krona får omedelbara konsekvenser. Mm. Och det svagare krona för också ta högre inflation. Norge er dårlig styrt. Det får konsekvenser for krona. Ja, altså der husker du Tøye, da du var i Tøye sin podcast, så snakket du om det. At, og det er, vel, det er jo ikke noe sånn type romantisering av fortiden heller, men at vi får dårligere politikere. Ja, vi gjør det. Vi får dårligere byråkrater, vi får dårligere politikere, og vi får dårligere media, og vi får stadig mer tilkarring. Der en karriere som lobbyist er mye mer lønnsom enn en karriere som dyktig journalist eller som dyktig politiker. Ja, noen år på Stortinget er bra, for da kan du få det en lobbykarriere etterpå. Du ser jo der Martinsen, hva heter det? Hun som skriver i Aftenposten, dette kommer med en Marianne Martinsen, er det jo jeg. Satt i finanskomiteen på Stortinget, så tok Giske henne plass. Så ble hun sår og lei, og sluttet. Og nå er hun direktør for innovasjon i Finans Norge. Bare en fancy titel for lobbyist. Mm. Og jeg, uten at jeg vet det, tipper jeg at hun har 2-3 millioner i årslønn. Mye mer lukrativt enn å sitte på Stortinget. Og hun var sikkert relativt flink politiker, embedseksamen i samfunnsøkonomi, ene med det andre. Men for en mye bedre liv da. Mm. Og dette er et kjempeproblem for oss som samfunn. Og hele Vesten er inne i det samme forfallet. Men i Norge så er faren for forfall i det offentlige politikk og i lobbyismen er mer påtrengende fordi staten er så rik. Mm. Det er så ekstremt mye mer lønnsomt og sikkert
och masse på staten för äta pengar än det är att vara där ute i marknaden och skapa något själv. Och dessutom, hvis du lyckas i marknaden och skapa något själv, ja, så kommer ju formuesskatt och hög utbytteskatt in. Mm. Så lite enkelt sagt, hvis du lyckas som grundare i Norge och du ser att värdien din går upp, så må du flytta. Och det sker i stadig ökande grad. Och Sverige skattar det rike väldigt starkt på 70-talet. Och rikingarna drog. Wallenberg-familjen. Ja, de drog. Och du såg, och vad gjorde Sverige till slut? De reverserade all, i praxis så betalar inte du skatt hvis du verkligen är rik i Sverige annan när du har personlig förbruk tar du ut pengar för bedriftare. Mm. Och det var samma med Beatles, Mr. Taxman. Det var ju för att Beatles betalade ju 90% skatt. Rolling Stones, de flyttade. Mm. Keith Richards, de skattade till Storbritannien på hur gammal han är, 170 år nu skulle jag säga. Det rike flytta när du skattlägger dig för hårt. Och gradvis tar dig kapitalen med sig också. Inte de första åren. Aker vill fortsätta. Och... Men när Røkke inte är på arbete kvar dag i Norge så blir han gradvis mindre upptatt av att skaffa sig flinke folk. Han tänker mindre på norska projekt och mer på projekt andra platser. Har du trua på ett parti som är väldigt i medvind och verkar som gör det ganska starkt bland den andra bolken av partierna, alltså Industri- och Näringspartiet? Är du, vad tänker du om det? Det är inte så att vi så gott in i det. Det är säkert full av goda idéer allt sammen, men men det är sånt där nej till EUS och det är en del ting som nej, hvis du vill ha ändringar i norsk politik så tror jag det är bäst att gå in i ett etablerat parti. Trots allt, för det är väldigt vanskligt att komma sig över kneika. Men de etablerte partierna, vad kan de ge oss då? För det är ju, det verkar som det har så mycket att säga vem man stemmer på längre. Nej då, det är helt rätt. För lite enkelt sagt så sker det något med ström priserna för högre, vänstre och Arbeiderpartiet i mindre tal i Stortinget. Så det, ja. Tror du så folk sitter med sån uggen følelse att det är något att denne connection EU politiker, karriärer, lovnader, ting, att vi är så djupt, det var Fredrik Solvang problematiserat också det att vi är så djupt in i EU utan att vara i EU än att där det är så mycket vi inte ser där som är styr politikerna våra till att... Ja, då du, det kommer ju nog snart ett vedtak. EU-parlamentet är ju allerede vedtekere, och så blir det förhandlingar med kommissionen, och så blir det ministerrådet. Men det som sker är ju för exempel nu att det kommer EU-påbud om isolering av bostäder. Och två tredjedelar av norska bostäder är inte gott nog isolerat i förhållande till vad EU kommer att kräva. Mm. Och det kostar mellan 500 och 1,5 miljoner att göra något med. Och du kan tänka dig att du sitter på byggda med en bolig byggt i 1972. Och så plötsligt må du ut med 1,5 miljoner. Du får inte lånt dig pengar med banken. Mm. För det kanske en bolig är bara värt 1,5 miljon kronor på bygda. Och ja, där är det då paradox att Norge för vi inte med i EU inte är med och påverkar dessa vedtaka och bara må ta det in över oss. Jag så hoppas att svenskarna grejer utvattna lite för det är ju samma problematiken som vi för svenskarna finner. Så ja, det är ett paradox, och EUS är ju en väldigt udemokratisk konstruktion. Det är inte tvil om annat. Spör du mig så hade det varit bättre att vara med i EU än att ha EUS. Varför det? För då hade vi trots allt kunnat påverka lite.
lagde egna avtaler? Nej, eller då är du med i processen där avgörelsen har varit tatt. Och i tillägg så är det så att det att inte vara med i EU skapar en paradoxal effekt för de där EU-vänliga partierna säger halleluja och ja till allt som kommer från EU. Mm. För de vill inte framstå som kritiska för EU. Mens partier i andra land som jag är för EU, de ser ju också de negativa sidorna vid EU och prövar att påverka vedtak så att det är till fördel för deras land. EU-debatten i Danmark för exempel är ju otroligt mycket bättre än EU-debatten i Norge. För det innanför EU så kämpar Danmark för sina egna intresse och kan vara kritisk till EU-vedtak och liknande. Men i Norge så är det enten nej eller så är det halleluja. Det är ju en realistisk EU-debatt i Norge för det är närmast ett religiöst spörsmål. Och ergo så jobbar vi för dålig EU med norska intresse också. Nu när detta isoleringsvedtak, när det har varit pålagt norska husägare, så kommer högre arbetarpartiet och säger ja, men detta är väldigt positivt. Mm. Men det är ju inte det. Det är väldigt, väldigt, väldigt dyrt. Men hade vi varit med i EU så hade ju högre arbetarpartiet kämpat innan EU för att få lätta lite på dessa isoleringskraven. Förhoppningsvis. Ja, men det gjorde det. Men då är du med i en intresseprocess. Och då måste du tänka över vad din egen intresse är. Så som det är idag så hjälper det inte att tänka över vad egna norska intresse är. För vi är inte med att avgöra något innanför EU. Vi bara tar emot vedtakar därifrån. Men hur mycket kunde vi då alltså påverka som ett litet land i ett så stort system? Ja, det är ju det som alltid är spörsmålet, men det är ju en pågående process alla vedtak i EU fram till det vedtäcke. Och då finner du allierade och då är det kryssintresse här och liknande. Då är det ju trots allt en process där du tar avgör. Så som det är nu med EUS så är det ju det blir bara pålagt oss en mängd ting. Mm. Och så må vi be svenskarna, finnarna och danskarna tynt om att pröva att kämpa för våra intresse. Men kan vi inte, det är ingenting vi kan cherrypicka och säga, detta här är vi inte, detta här blir vi inte med på, eller detta här. Jo, vi har veto. Alltså, här har vi nationalt intresse för. Vi har vetorätten i EU-avtalen, men den är aldrig vår tecken i bruk. Fordi den uppfattas som extrem, eller? Ja, för det är... Alltså med energiförbruk. Och det högre arbetarpartiet för dig är ju EU ett religiöst spörsmål. Det är Jesus kommer och fram till han är kommer så kommer det att fortsätta vänta på Jesus kommer. Så vi har en veto rätt alltså i EU-samarbetet som aldrig var tänkt bruk av rätt. Aldrig. Ja, vi sett på så atombombelösningar. För är man rädd för att bränna bruer då? Ja, alltså, ja. Att EU ska köra hårt mot hårt på något ja, annat? Ja, då är ju EU lov till att komma med mottiltak. Mm. Och det kan ju vara hare. Vad tror du då? Kommer vi, kan du se för att det norska folk kommer att vara positivt till att gå in i EU? Nej. Det tror jag heller. Nej. Så därmed så må det norska folk bara acceptera att... Jag måste ta emot allt som är med EU, för EUS-avtalen har ju, jag kan inte emot EUS-avtalen direkt då. Centerpartiet, SV säger det, rätt. Ja, FRP är väldigt sån, både och då. Men lite enkelt sagt, det kommer inte ändringar, fundamentala ändringar i norsk politik, så länge Venstre, Høyre, Arbeiderpartiet er i flertall på Stortinget. Ja. Og hva går folk når de ikke liker Arbeiderpartiet og Senterpartiet? Jo, de går til Høyre. Høyre er dobbelt så stort. Mm. Men Høyre er enda mer grønske. Og, det er ikke det som er et enormt paradoks nå, at folk strømmer til... Ernas politik. Jag hoppas vi kanske på lite lavere skatter. Får nog se om de får det, men okej, så du tycker det är drivaren inte det hanteringen av energispörsmålet. Jo, då, det är ju vissa inkompetenta i kanske säga daglig drift.
Arbeiderpartiet og Senterpartiet er ikke noen som nå vil bli ansatt som daglig leder på et hotell på Sunnmøre, for å si sånn. Men vil det bli noen endringer, tror du? Altså, jeg tror... den daglige kompetansen er mye høyere på borgerlig side, høyere enn hva den visste å være i Senterpartiet og Arbeiderpartiet. Og det har jo en god del å si da, at det der er, jeg tror tross alt at Høyre er flere kompetente folk enn Arbeiderpartiet og Senterpartiet. Og det er vel det folk håper også skal skje da. Også, men så er det jo slik at du kan jo koke en frosk i hel uten at den hopper ut av kjelen. Dersom du slipper den opp når det er kaldt vatten, så bare varmer den opp gradvis. Så dermed slipper den rett ned i varmt vatten, så hopper den ut en gang. Og det er jo sånn med strømprisen. Den er jo fortsatt høy. Ikke så høy som den var, men den er fortsatt veldig høy historisk. Men folk er blitt vant med det. Nå er 70 øre greids. Ja. Sånn går noen dagene. Og nordmenn er froska så sakte blir kokt. Det er utrolig hva vi vender oss til. Ja, faktisk sant det, altså. En annen ting som vel Høyre er vel eneste som var vel Erna, husker du for 4-5 år siden, som sa ymtet frem på at nå må vi kanskje begynne å formere oss og lage litt flere barn, som ble tatt jævlig dårlig imot. Ja, ja. Og det skulle ikke, i hvert fall, altså, norske kvinner ha på seg at vi skulle få altså, nok et, skal vi si, pressmiddel fra det moderne samfunnet at de skulle bli over så tvunget til å lage flere barn, det falt veldig dårlig, og det er jo, er det noe som er et, ikke bare et vestlig problem, men altså et verdensproblem, hvis det er bort fra Afrika, kanskje Sør-Amerika, så er det jo fødselsratene, som jo kommer til å snu fullstendig, altså som er i ferd med å lage sånn trygde problemer som vi ikke har sett makten før. Ja da. Men hva skal han si det? Grunnleggende sett så går jo det ikke så bra i Vesten lenger. Det er jo det som er... jeg skrev om USA for noen vek siden. Nå er 42% sykelig overvektige. Levealderen er 7 år under Norge. Siden 2014 er levealderen gått kraftig ned. Seks av ti amerikanere har en kronisk sykdom. 4 av 10 har 2. De kan ikke lage mat lenger fra bottene, og de spiser ultraprosessert mat døgnet rundt. Selvmordstallet går opp. Narkodødsfallet er jo eksplodert på den opioidepidemien. Og det er som regel slik at resten av Vesten kommer etter USA. Og det å få barn, vet du, det er jo en beslutning som mye kviler på optimisme. Og stadig færre i Vesten tror at deres barn får det bedre enn de selv har hatt det. Og siden finanskrisen så har jo det knapt nok vært økonomisk vekst å snakke om i Vesten. Og gjelder som for eksempel USA har, det offentlige USA, er jo kolossal. Jeg tror folk flest liksom, altså, har det makrooverblikket og den optimisme fremtiden, og egentlig kan se for seg hvordan det vil bli om 20-30 år. Handler det ikke vel så mye om at for å få et samboerskap til å funke, så må to være jobb, man har mye gjeld, ja. Det er
prevensjonsmidler som gjør at man kan holde seg lengre, det annen type fokus, men blir har lengre tid på å reformere seg og bruke lengre tid på å bli voksne og ta ansvar. Alle disse tingene her spiller vel også inn? Selvsagt er det det. Og det er jo vårt førstegangsfødende er jo nå passert 30 år. Og det er naturen tar det igjen da, og når du vil bruke x antall år på en meningsløs utdanning i sosiologi eller hva det skal være, og så har ikke du egenkapital når du skal ut i markedet, og så vil du bo i Oslo. Ja, det er fryktelig dyrt å få barn. Og uansett om du får barn eller ei, så greier ikke du å etablere dem med et greit hus og sånne ting i pressområdet i dag med en vanlig lønn. Mm. Og bygda er jo sånn at det er de unge ubegavet mennene som blir igjen, og de flinke jentene de dreger. Og sånn har det i og for seg alltid vært, men han oppdager ikke det så sterkt når det ble født flere unger. Men nå får ikke de barn heller på bygdene lenger. Mm. Og dermed så ble det stadig flere områder som blir tømt for, hva skal jeg si, energi. Og de områder de med energi flyttet til er jo byene. Jeg vet ikke hva det koster en leilighet eller rekkehus på Fornebu, men det er sikkert pokker så dyrt. Mm. Og da sitter vi der da, og så er det jo det en sånn generell trend at når samfunn blir rike nok, så ser det ut som at kvinnene ikke lenger vil ha barn, og de vil i alle fall ikke ha to eller tre. Mm. Da er det ett barn, to barn kanskje, tre. Trebarnsfamilien er nesten utryddet nå. Ja, ja. Jeg har tre barn, og det er sjelden. Det er sjelden nå, altså. Og disse store kullene er jo i praksis borte. Mm. Og nå er jo regjeringen lagt ned forbud mot au pair også, så nå vil rikfolk også få færre barn. Ja. Kalte det vestkantslaveri, så GLO-sjefen. Ja. Så jeg har ord for Pitbull. Ja, men hva er det jeg aldri skjønte av denne au pair-ordningen? Man kan vel også skaffe seg... Men det er jo en billig måte å skaffe seg en dag, hva heter det da? Nanny? Eller en, ja, ja. En som passer på hjemme. Dagmamma, heter det vel? Ja, men du, hva var det? Jeg fikk 6800, de som jeg fortsatt er her, de får 6800 kroner i måneden, mm. Og kost og logi. Og ansette en tjener, det er mye dyrere, for å si det sånn. Ja. Da må du regne med at du må ut 30-40 000 i hvert fall. Det er nesten litt sånt, du må være sånn øvre middelklasse, overklasse, for at hvis du skal ha 4-5 barn, ja, ja. Så er jo da en mor som sannsynligvis da må jobbe på deltid, og en mann som tjener jævlig godt. Mats Ruali, så jeg reportasje om for noen år siden. Nei. Det er den plassen i Norge med flest barn. Mats Ruali, hvor ligger den? Nei, det er ikke der spitalen og sånt bor da. Ah. Det er Milliardærgate. Akkurat. Der får jeg fortsatt unga. Mm. Det er der håpet ligger. Ja, det ser ut til at vi har så høye krav at vi ikke har råd til å ha barn. Konsekvensen av det her er jo, jeg var inne og kikket litt på sånn statsbudsjettets utgifter for 2023 og bare så prosentandelene på Hvor ting går, og det er jo jeg nekter å tro at folk er så klare hvor stor del av trygder og pensjoner som er en del av utgiftssiden på statsbudsjettet. Altså det ligger på 32% av de totale utgiftene. Ja. Og det er jo da før vi får denne her, det triangelet snur da, at vi har flest unge mennesker og færre i toppen, til at kanskje triangelet snur at vi ender opp med å få flere eldre enn unge mennesker. Ja, det er ikke lenger en befolkningspyramide vi har i Norge. Det blir mer og mer av en befolkningsgran. Der det er veldig, veldig tynt og lite vekst nederst, og mye, mye mer oppe. Og til slutt så blir det sånn, hva det heter, bonsai-tre, eller hva det skal være. Så
Ja, och som är som jag sa en gång, jag regnade ut hade fertilitetsrata i Tyskland var den samma som i det ockuperade palestinska området. Så hade det i 2020 varit 170 miljoner tyska män under 30 år. Då hade det säkert gått mot Moskva igen. Och för så var det ju slik att på 60-talet så så brukte vi 5% av BNP på försvaret. Och nu brukar vi 5% av BNP på att ge trygde till folk i arbetsför ålder. Ja. Och sån röfflig ja, vi ska ta med sån arbetsavklaringspengar som midlertidig uføretrygd i praxis. Så har vi cirka 500 000 som får uføretrygd i Norge. 500 000? Ja, og de kan ikke vi sende mot Moskva. Det er ikke en armé. Nå bruker vi like mye på å trygge folk i arbeidsfør alder som vi på 60-tallet brukte på forsvaret, målt i BNP. Og jeg tror ikke at det hjelper med 500 000 uføretrygda på russergrensa. Var det ikke en sånn historie om at sånn, før eller starten av 2. verdenskrig at det var en ekstrem mobilisering av menn som ikke gjorde så veldig mye, som plutselig fant sitt kall og sine gjøremål i hverdagen ved at det var krig og at det var noe faktisk et formål og at det var bruk for dem i samfunnet da? Altså, jeg var kjent med god venn av Fredrik Barth som er Norges stor antropolog, døde for 3-4 år siden. Og han sa at fabelaktig begavet fyr. Og han, foreldre hans var motstandsfolk, og han var tenåring, og han var med i motstandskamp, og så, eller ja, undergrav, del ut illegale aviser og sånt. Og så ble jeg sendt til Østerdalen fordi foreldrene måtte rømme. Var med en bonde der. Så nordmenn har aldri vært så lykkelige under krigen. Det er sånn som bestefar min for eksempel. Jeg har nevnt før sikkert morfaren min. Han nekta jo underskrive nazifiseringsdirektivet til Quisling i 1942. På like linje med nesten alle norske lærere. Their finest hour. Konsekvensen av dette var at han som 7-barnsfar ikke fikk lønn i 3 år. Hadde en lite tomt, han rodde sjøen, fisket, bygde en liten fjøs, han hadde en kyr og litt smådyr, slo opp i fjellsidene. Mora mi merket ikke en nedgang i levestandet i det hele tatt, hun sa disse 3 årene. Yes. Jeg var ikke klar over at faren ikke fikk lønn. På like linje med de fleste norske lærere, fordi de nekta å være på nazifiseringen. Men dette var mening i. Ja. Og fødselstallet, folk tror at fødselstallet gikk kraftig opp etter krigen. Nei, det er feil det. Da Hitler tapte Stalingrad, så innså folk at Tyskland kom til å tape. Og da var det mange samleier rundt omkring. Så fødselstallet gikk opp fra sent 43 av. Og hvis optimisme resulterer i barn, så varte den store norske optimismen frem til ja, cirka vi fikk fri abort. Og fri abort og p-pillene er jo da har jo vært drepet for fødselstallet over hele det vestlige verden. Og ja, så det er som man sa den gamle pave Ratzinger som døde nå, at ja, det er ikke lenge igjen før de siste med europeiske navnene er borte også fra gravplassene. Ja, altså er det sånn innenfor at araber og afrikanere kommer til å kom jo overtale Europa, var det det jeg tenkte på det? Ja. For de får flere barn enn... Ja, da, men de følger også vår tendens med å... Dess lenger de er i Norge, dess færre barn får de. Ja.
Men lite enkelt sagt så är ju påfylle av kanske så all befolkningsuppgång som var i Norge de sista 30 åren. Det är två grunder till att folktalet i Norge gått upp. Det ena är att folk blir äldre. Men jag tror att det snart sett stöttar på den gränsen. Och så är det invandringen. Så ja, folk med europeisk bakgrund må per definition en eller annen gang der fremme bli borte når vi har negative fødselsrate. Mm. Og negative fødselsrate er alt under 2,1. Ja. Det er, du må ha en tiendel ekstra fordi at en, det dør jo noen før kjønnsmoden alder også. Mm. For at du skal ha to som kan kopulere. Eller, ja. Ja, det er jo det ene sånn etnisitet og kultur, men det er jo også den på den økonomiske siden, så vil det jo disse pensjonssystemene og ordningene og kalkulasjonene må jo gå til helvete slutt. Altså det er jo når det ikke er nok mennesker til å skape og jobbe og dra inn penger til å betale forpliktelsen som kommer i fremtiden. Nei, og det er jo det er bare å konstatere at det er sånn er det. Og jeg bruker ikke så mye tid på å tenke på det. Det er vel en slags stille resignasjon, eller det er det han ikke kan tale om, skal han teie om, ble det sagt. Og ja, en hva får gjøre sin tanke om hva som skjer, men du kan ikke tvinge kvinner til å få barn heller. Nei. Og det er ikke akkurat et flertall norsk befolkning mot p-pille og mot abort. Hva tenker du om det der hun der Kjerkol sa da, at det, og det tror jeg på en måte folk begynner så smått nå å gå opp for dem, at hun sa vel da noe sånt at folk må faktisk begynne å forberede for sin egen alderdom. Og i det ligger det jo mange ting. Og hvis han skal tale om det groteske, så tror jeg at eutanasi kommer til å bli legalisert i over hele den vestlige verden. Fordi vi kan ikke opprettholde så god eldreomsorg som nå. Norge er jo i den heldige posisjonen at fordi vi er olje og gass og oljefondet, så har vi råd lenge til å importere hjelpepleiere og sykepleiere. Og den sektoren kommer automatisk til å få flere og flere ansatte, som den har gjort de siste 50 årene. Men når han importerer utlendinger, så importerer han jo egentlig bare et nytt problem, fordi utlendinger er jo mye høyere trygderate enn nordmenn. Mm. Så vi ender, det er jo bare å pisse i buksa det også. Til slutt så blir det frost, fryser det til. Og så når dette her kommer, ja det er jo sånn at det kommer jo å tvinge seg fram private tilbud igjen, som denne regjeringen prøver så godt de kan å trampe ned. Men så, skal jo, så er jo dess flere gamle det blir, og gamlinger, de stemmer ved valg, og de kommer til å stemme for å øke skattene på de som er i arbeid. Mm. Og da får han en ond sirkel med at det først flytter Kjell Inge Røkke, og så til slutt så flytter barna mine. Han kommer ikke rundt dette her, da. En løsning er jo at folk må arbeide lenger, og det kommer jo også til å skje det, men det har du gjort i Frankrike nå, det har vært noe helvetes opprør i Paris i to uker i strekk nå, tror jeg. Ja, øka pensjonsalder fra 62 til 64 år. Ja. Hvor du ser det for deg. Og der, det er ungdommen som er mest aktive i disse her streikene og alt ihop, og opprør på gatene. Selv om det er de som betaler regninger for lav pensjonsalder. Fascinerende. Mm. Men Norge har jo gjennomført en pensjonsreform, og er ikke på langt nær god nok. Jeg for eksempel får fra det offentlige 400 000 kroner i form av folketrygd og AFP, avtalefestet pensjon, når jeg vet det 67 år. Det er for høyt. Det bør jeg først fått når jeg ble 71-72 år. Mm. Nå har ikke jeg tenkt å pensjonere meg, det er ikke det jeg snakker om, men
Nej, det är en modell som inte är bärkraftig. Islänningarna och danskarna är trots allt för dig mycket bättre lösning. Island då, de byggde sitt pensionssystem. De hade ju inte, det var bara offentligt tillsätt som fick pension i Island fram till ut på 70-talet. Mm. Men då lagde de en fondskonstruktion så att folk sparar genom arbetstiden till egen pension. Så det är det också i Danmark, det har gjort cirka 30 år. Och nu är den danska pensionskapitalen över två gånger så hög som bruttonationalprodukten. Lite enkelt sagt så är danskarna stående på i pensionsfond röffligt 8 000 miljarder norska kronor. Vi är på oljefonden 13 000 miljarder. Men vi är nästan ingenting i privat pensionskapital. Och forskjellen är ju detta är att oljefonder det blir kontrollerat av politikerna. Och där kan du finna på allt möjligt rart med det. Mm. Mens danske pensionspengar blir ägd av folk själv. Det är deras privata ägedom. Varför gick vi det? Vi har gjort det delvis genom inskuddspension så kommer vi i samband med pensionsreformer. Men för de flesta är det bara 2% av intäkterna. Jag är journalist och vi har bättre avtal. Det blir spart 7% av min intäkt. Mm. Och det vill ge mig en pensionskapital kanske på 3-4 miljoner när jag går av i pension. Men det är den väg vi må gå. Vi må spara 20% av intäkten vår, av bruttointäkten vår, i pensionsfond. Och så må staten ge mindre i pension där framme. Lite enkelt, på Island och i Danmark så är det en liten grundpension, också i Sverige, ett kort, som knappt nog är att leva av. Men så kommer då den privata uppsparingen på toppen där. Men Frankrike är knappt privat pensionssparing, så som Norge. Det går via statskassa. Mm. Så när folk ser ett oljefond och tror vi är så ufattligt rike, ja... Vi har uppspart väldigt lite finanskapital på egen hand i Norge. I Norge sparar vi i hus, men när folketalet börjar gå nedover så går prisen på hus nedover. Ja. Så en eller annan gång så kanske sett väck från Oslo som vill alltid vara pressområde skulle jag säga för det är ju kraft att vara huvudstad. Ja. Så vill huspriserna bara gå nedover och nedover andra platser i landet. Hmm. Och bygden kommer också att det kommer att bli färre och färre folk i de bygderna som ja. Det ligger lite på. De bygden som allt nu ligger på ett årskott. Ja. Vem ska yta omsorg i de bygden? Ja. Det är bara en helt sinnsyk spiral av många. Ja, ja, det är och så är ju ja, pengar kommer bara du så långt med skulle jag säga. Det är folk du tränger. Mm. Så får man bara hoppas att det sker något genombrudd i teknologin och sånt att man kan ha färre omsorgsarbetare per patient. Men ja. Det är så långt så är det så mycket optimism att spore det där. För det är ingen västlig land eller så det gäller ju också Kina och Japan och Korea och ja, ja, ja. Ryssland och hela packa så var födelseraten också är jävligt lave. Och det är liksom ingen som ser ut liksom har snudd detta här. Nej, det är ingen land som grejer, lite enkelt grejt så säger demografer att hvis det kommer under 1,5 så kommer det upp igen. Det kommer det upp igen? Nej, stiger det under 1,5 så blir det bara värre. Och Norge har nog stiger under 1,5. Då jag fick mina barn så låg det på runt 2. Mm. Och nu är det alltså under 1,5. Jag tror det var 1,43 till färre än vad total fertility rate så heter. Total fertilitetsrate i 2022. Så norska kvinnor är gått till en varestrejk. Mm. Och så är det ju detta med att de norska kvinnor inte är förnöjda med norska män. Det är ju sån... alfahandlarna, de får ju... barn med gärna närmast genom hela livet. Mm.
mens ja röffli kan man säga då att ja innan ett år 10 år här över så vill bara ja 60-65% av norska män få anledning till att vara far. Ja. Mens gamle professor Trondberg Eriksen, idéhistorikeren, han har 4 kull med 4 forskjellige koner. Jeg vet ikke om han liker at jeg nevner det. Men sånn er det bare. Det er jo sånn, ja, det Røkke har fått barn med forskjellige koner. Ja. Og det er en god del menn som bare blir velt ut av genpoolen, som ikke får anledning til å reprodusere seg. Ja. Jeg tror jeg leste et eller annet tall at 20-25% av menn over 50 år er barnløse i Norge. Ja, men det kommer til å bli verre. Det blir verre, ja. Tendensen er veldig, veldig klar. Mm. Og da sitter de bittre på bygda, sånn som meg, og tek fram hagla til slutt og tek kvelden. Ja, vi er inne på dystet spor her nå. Det er, altså ja, er det sånn at, tror du at en verdenskrig er en reset-knapp for dette her? At for å starte på nytt igjen? Jeg bruker å spøke med å si at vi trenger en krig, da. Men nei, det så er det store problemet er jo faktisk sekularisering, at vi har ikke noen bærende fortelling, vi er ikke et vi har hverken myte eller håp eller religion, og det er for eksempel et uomtvistelig faktum da, at kristne både har mer sex, mer barn og er mer lykkelige enn alle vi som ikke er det. Og de store tingene i livet, sånn som reproduksjon, var jo noe som ikke var så lett å kontrollere før, men som vi nå har full kontroll på. Og hvis du ikke føler at du er en del av et større hele, en annen mytologi, en eller annen religiøs fellesskap, så skaper det motløse og tristesse hos veldig mange. Mm. Det var jo sånn som på den kinesiske landsbygda, så var der er de største reproduksjonstallene noen gang. Der fikk 98% av mennene reprodusert seg. Og det var jo fordi det var arrangert ekteskap og alt mulig sånt. Mens i et totalt fritt kjønnsmarked, som vi har i Vesten, og som de nå har i både i Kina, Japan, Sør-Korea, Taiwan, hva det skulle være, der blir veldig mange menn valgt bort. Og ja, så er det vel da tegn på at jeg tror det er tegn på at du som menneske ikke føler den samme tilhørigheten og har det samme håpet for etterlivet eller hva det skal være. Mm. Det er mindre håp i den rike verden. Ja, jeg tror du er inne på noe der. Det er et paradoks. Dess mer miserabelt et land det er, dess flere barn får det. Mm. Og så er det jo sånn som islam er jo klanbasert, og der er jo da individet vært svært lite i forhold til klan. Mm. Men innenfor klan så blir det reprodusert. Så paradokset er at vår rikdom og vår vellykkehet og vår humanisme og vår opplysningstid bottner i at vi kvittet oss med klan, at kirka greide å få gjennomført forbud mot
gifte mellom slektinger og individuell arverett for at kirka da kunne arve eiendom. Det var jo katolisismens store, hva skal jeg si, det gjorde den ekstremt vellykka, og det, både, det igjen førte jo til opplysningstid, og til innovasjon, og til de vestlige samfunnene. Men det å fjerne klanen og klansmentaliteten, det er også til 20. sist fjernet selve reproduksjon, livsgrunnlaget. Det er godt sagt det, men trenden er moderne samfunn som er bygd på individuell fridom og tanke, der du selv står alene foran din skaper, som Luther sa. Det er også samfunn der kvinnene slutter å få barn. Nå gikk jo det bra veldig lenge, men p-pillen og fri abort, det, når vi selv fikk tatt kontroll over reproduksjonen, så valgte vi vårt barn. Er det, som jeg ser, kommer de vestlige land til å implodere i stor grad i borgerkriger, kaste sine egne styresett, og mens kanskje... For de har jo samme problemer i Øst nå, med Kina og Russland, men kommer de kanskje til å søke utover? Men poenget er jo dette her, at samfunn som går til krig er jo som regel samfunn som har et stort overskudd av unge menn. Ja. Og Vesten har jo ikke et stort overskudd av unge menn. Og sånn som i USA nå, så er det sånn at 3 av 4 som ønsker å gå inn i forsvaret blir avvist fordi de ikke er i fysisk god nok form. Mm. For feite, for dårlig kondis, svake. Kunne du trent opp da, til å liksom komme inn for? Ja, men det er ikke veldig harde krav. For å springe 2 amerikanske mil, som er 3200 meter, så må du greie å springe på 15 minutter og 51 sekunder. Ja. Og hvis du som 17-18-19-årig ikke greier det, da er ikke det mye å trene. Altså, da er det for langt nede til at det viser helt at prøve. Men du husker du snakket om det i Toys team, at du, med tanke på USA og Kina, og at Biden har liksom gått ut og sagt at vi skal forsvare Kina, nei, Taiwan, kineserne har liksom prestigeprosjekt å samle kineske rike og skal komme til å gå inn i Taiwan kanskje 2-3-4 år. Taiwan liksom, har så mye historisk og teknologisk verdi, da. Og at slik kineserne har formet sin egen politikk og land, så er det mye som tyder på at de kanskje kommer til å trenge å søke utover for å kunne få finne vekst, mens amerikanerne kan fort finne på å trekke seg tilbake til sitt og svikte Europa. Ja. Problemet til Europa er jo at vi har tatt ut dette fredsutbytte dividend i så ekstrem grad. Hadde Norge opprettalt den bruken vi hadde frem til muren falt, sånn som vi hadde i 87-88 da jeg var i militæret, så hadde forsvaret hatt 1 billion mer i bevilgninger fra 1988-89 frem til nå. Og så er jo en viss kynisme som er segen allerede, som jeg spådde da Russland gikk inn i Ukraina, at fordi Russland bruker så mye ressurser i Ukraina, så føler jo Europa seg mindre trua nå enn før invasjonen av Ukraina. Og så er det jo dette her, at det er godt mulig at politikere sier ja, nå skal vi bevilge mer til forsvaret. Men det er ikke sikkert at velgerne er tent på å bruke mer på forsvaret. De vil heller ha pensjon jamfør Frankrike enn flere atombomber. Tror du ikke det er velvilligheten for å øke forsvarsbudsjettet ganske mye høyere nå, som man ser at fanden... Ja, jo da, men det er den ene siden. Men du kan gjerne si at du ønsker det, men å gjøre det, det er noe annet. Og i tillegg så er det jo våre store inflasjon i, nettopp fordi at vi begynte å kjøpe mer våpen.
og det tar veldig lang tid å bygge våpenfabrikker, ja, så prisen på hvert enkelt våpen gått kraftig opp. Og vi ser det jo nå i, på Raufoss at nå får ikke de nok strøm til å øke produksjonen sin av våpen, fordi TikTok skal beslaglegge en TV også. Ja, altså det kineserne skal ha et datacenter på Raufoss ja. Som... Det er et norsk selskap som heter Green Mountain. Det kan jeg fortelle om. Du vet, det var et stort ønske fra Høyres side at Norge skulle satse på datacenter. Mm. Det var jo det store nye. Så har vi Smedvik-familien, som før halvtil i Stavanger, men som allerede for 30-40 år siden flyttet til London for å unngå formueskatten. Deres rikdom er organisert i en trust på Jersey. Og en trust på Jersey er jo selvsagt skattefri. Og så får da, når du har en trust, så er det noen som skal nyte godt av denne trusten, og det er jo da medlemmer av Smedvik-familien. De fikk gratis tomt, de fikk ta over NATOs lagringshalla fjell utenfor Stavanger. Så fikk de billig langsiktig strøm fra Lyse. Så fikk de innovasjonspenger av staten. Og så har de fått internettkabler i øst og vest på sjøbotnen. Og, men fordi det tar jo, det koster litt penger å bygge opp sånne enorme datacenter for lagring. Der er knapt nok arbeidsfolk der nå. Mm. Så gikk jo de da med underskudd. Forstår da, så får du framførbart underskudd. Så selgte Smedvik-familien sommeren i fjor, eller forfjor, dette datacenteret sitt utenfor Stavanger, selskapet heter Green Mountain, selgte til et israelisk selskap for 10 milliarder. Smedvik-familien har ikke betalt en krone i skatt på dette anlegget, men derimot fått masse støtte. Ja. Disse pengene havner på Jersey, og nå er da Green Mountain, som nå er israelisk, Green Mountain skrev seg opp i strømkøer i Indre Østland, og det er første møller som får strøm, og siden dette senteret da blir så stort, så beslaglegger det da over 1 TWh, som er over 1 milliard kilowattimer. Og det som, hvorfor er det slik at så mange sånne internasjonale selskap snakker om å komme til Norge, Facebook og Apple og alt sammen? Jo, fordi da kan de si at de er grønne. For i Norge er strømmen ren, ikke sant? Mm-hmm. Så da er de villige til å betale mer for norsk strøm, og dermed driver det opp prisen generelt på norsk strøm, fordi den er grønn. Mm. Og dette gjør jo da at Enamo, eller hva det nå heter, som blant annet lager M72, var det jo militære? De basukene, ja, basukene. Rakettkaster, eller hva heter ja. Det? Granatkaster. Ja. Og det er jo et stort behov for der ute i verden, på grunn av Ukraina. Men de sier nå at de ikke kan utvide produksjonen fordi de ikke får strøm, fordi de la frem sine planer om å utvide etter Ukraina-krigen. Men da var det Green Mountain foran de i køa. Så i stedet for mer ammunisjon, så skal vi få kattevideoer på TikTok. Mm-hmm. Alt på grunn av den grønne vendingen. Den grønne vendingen er som vatten, den siger inn på de mest bizarre plassene. Hva tenker du, nå når det er krig i Ukraina, hva skal vi bruke strømmen på? Ammunisjon, våpen eller TikTok? TikTok vil til Norge fordi vi har ren strøm. Mm-hmm. Green Mountain, Smedvik-familien, tjente røftelig 7 milliarder kroner på investering på 3 milliarder. Det er på en trust på Jersey, og jeg skal love deg en ting, den trusten der får ikke større anledning til å innføre formueskatt på.
Det som Gro sier, alt henger sammen med alt. Men det, jeg synes det kanskje er det mest bizarre eksempelet så langt på hva denne grønne tenkningen fører til. Færre antipanservåpen i Ukraina, mer kattevideoer. Så hva vil det praktisk innebære hvis vi hadde greid å pøse litt mer penger inn i forsvaret? Hva ville det kunne forbedre? Altså at hadde vi fått et større, mer slagkraftig forsvar? Eller hva, altså? Ja, det er jo, hvis du bruker mer penger, så får du mer kul og krutt. Hvis jeg skulle få ønske noe, så var jo at vi hadde reell verneplikt for menn. Hvor fikk vi bort fra det egentlig? Fordi da Sovjet brøt sammen, så ble jo den nye NATO-doktrinen out of area. Fikk sånn som Irak, Afghanistan og liknende. Og da måtte Norge bygge opp en profesjonell, virkelig profesjonelle soldater, som vi har gjort da. Så der er jo ressursene blitt brukt mer enn i en masse her. Men, og jeg innser at det er ikke mulig å innføre verneplikt for å få en virkelig god hær. Selv om vi kanskje, men vi burde ha gjort det fordi at det er veldig bra for en nasjon å gjennomføre verneplikten. For unge menn, det er det tvil om. Men det vi må bruke penger på nå er jo, da jeg var i forsvaret, så hadde vi langtrekkende luftvern over hele det sentrale Østlandet, over store deler av området der oljen kom på land, store deler av Trøndelag, alle planlagde landsettingsområder for NATO-soldater. Nå har ikke vi luftvern igjen. Eneste vi har er over Ørlandet, der F-35 er, og så skal vi også få det i Banak, det heter. Og forsvarssjefer har jo hver gang de har lagt frem sine ønsket luftvern, men Stortinget ikke bevilget penger til det. Men det vi må få er langtrekkende luftvern. Og da kjøper vi hyllevarer, da kjøper vi patriotsystemet fra USA. Enkelt og greit. Men så har vi da Kongsberg, som er helt fabelaktig på nær luftvern, som vi altså da ikke har annet enn på Ørlandet. Men så for eksempel verner det Hvite hus. Men Kongsberg driver nå å utvikle langtrekkende luftvernsystem, og jeg tipper at de ikke ønsker at vi skal kjøpe hyllevarer fra USA. Så der er det sånne interne kamper som alltid er, og dermed så kan vi ende opp med å måtte betale veldig dyrt for det første avanserte langtrekkende luftvernet til Kongsberg-gruppen, i stedet for å bruke penger her og nå på å hente patriotraketter fra USA. Men igjen så er det jo sånn at det beste, men mye av det beste utstyret er jo produsert med israelsk teknologi da. Skal vi drive og hjelpe disse fæle jødene til å få selt enda mer våpen? Det er noe som heter Iron Dome. Du ser hver gang du vet skutt inn raketter fra Vestbredden, så smukk, så lyser himmelen opp av raketter som skyter ned disse elendige rakettene til Hamas. Men, så er Baltikum, og ja, det er mulig at Danmark skal være med, og Tyskland og... Der er forhandlinger om å da kjøpe israelsk teknologi, blant annet. Burde vi tenke sånn i NATO-termer, at vi burde, hva er det vi kan bidra med? Er det teknologi? Er det skip? Er det fly? Norge har nok så bra forsvarsindustri. Kongsberg-gruppen er jo helt strålende. Deres rakettsystem er jo... litt enkelt sagt, så er det utviklet raketter som er mulig... Når et fly eller et skip blir angrepet, så skyter de ut aluminiums flares og prøver å forvirre rakettene. Kongsberg-gruppens raketter er clean umulig, og du lager alt for enkelt, så lager du bare en tegning av flyet, eller hva det skal være, mater inn i systemet, og så dundrer rakettene av gårde, og du er sjanseløs. Og Norge og Skandinorden har jo nå til sammen får en avansert 250 kampfly. Og det er veldig bra. Og det skal jo nå samkjøres.
enten Erdogan säger ja till Sverige eller inte. Men det vi manglar i Norden är långträckande luftvärn, och det må vi bara skaffa oss. Och du kan ju tänka dig, hela Nordsjön ligger ju öppen för angrepp. Mm. Och det första som sker hvis det blir krig med Ryssland, det är ju att allt i ryggen går. Ja, det smäller smuk in där. Mm. Då blir det käckt ut i Nordsjön. Så det må vi skaffa oss, ett värn av Nordsjön, oljeinstallationerna och det centrala befolkningsområdet, och inte minst där de områden där NATO och styrka eventuellt ska komma i land. Mm. Och då må vi pösa på med mer pengar. Ja. Ja. Och varför kan vi inte bara göra det? Varför kan vi inte ta det från för exempel oljefonden eller från oljeintäkterna? Ja, det är det samma. Oljeintäkterna och oljefonden är det samma. Alla oljeintäkter hamnar i oljefonden, och så tar vi avgärder vi kommer inte att ta ut. Ja. Nej, jag föreslått, jag skrev en stor sak för Forsvarskommissionen. Den ligger ute, och kanske sök på luftvärn Jon Hustad, så finner du en lång och väldigt intressant artikel. Men jag föreslår att vi enkelt och grejt tar pengar från oljefonden, 300 miljarder, sätter det in på ett eiefond igen, och så tar vi oss relativt god tid till att planlägga inköp av vapensystem. Och då må vi köpa, och för att nu så är det en sån inflation som pågår för grund av krigen i Ukraina. Och så är det något sån omedelbar trussel från Ryssland på grund av krigen i Ukraina. Sätt oss ned, planlägga och köp in hyllevare, välprövde vapensystem. Och hvorfor vi inte kan göra det? Ja, det är inte så väldigt många goda argument mot, för det visst vi köper in vapensystem från USA, så skapar inte det inflation i Norge. Då havnar de pengarna i USA och blir brukt där. Så det skapar inte ett ökt press i norsk ekonomi. Jo, vi må få mer personell, men inköp från utlandet är inte på långt när så inflationsdrivande som inköp från hemlandet. Men det är så kallt understreket finansiering. Det vill vara ett brudd med handlingsreglerna. Vi kunde fint ha finansierat allt det vi tränger via det ordinära statsbudgetet ved att ge lite mindre trygde och lite mindre sjukepengar och lite sånne helt enkla ting. Mm. Men det är ju inte något intresse av för Stortinget. Nej. Bistånd. Men bistånd är ju kanske, ja, det är ju en stor post, men den är ju inte sån i det stora det hela, inte så stor heller. Den är nog så stor nu. 42 miljarder? Nej, den är mer. Och så vi tog ju står bara 2,4% av utgifterna bistånd, 41,7 miljarder. Ja, men så vi vet tecken av Ukraina-pakken, ja. Och för att få med KRF och tvärpolitisk, så lovade de plötsligt att bruka mycket mer pengar på Uland också. Mm. Fantastisk. Ja. Ja. Okej, okay, så ja, altså, men är vi i en position, så är vi inte så bemiddag, kunde vi satsa på att bli en om inte en militärmakt, men i alla fall en stor bidragsyter in i NATO då, som en militär nation, borde vi sikta i den vägen? Ja, vi bör ha ett mycket bättre försvar, det är inte tvil om annat. Norska regeringen likar att snacka om det till 2% målet. Jag vill hellre snacka om bruk per inbygger. Och då ligger vi nog så gott an. Då är det bara USA som brukar mer pengar än oss i NATO per inbygger. Mm. Men så är vi till gengäld ett väldigt stort land med enorma havområden. Ja. Så vi tränger mycket starkare marine, och vi tränger luftvärn. Och vi tränger långträckande raketförsvar i Finnmark. Och då må vi ut med, menar jag, 50 miljarder extra i året. Och det borde vi taket från trygdebudgetet. Vil det, altså, hvis det er sånn type bakkeinvasjoner, vet ikke om det er et reelt scenario for fremtidige kriger, om kriget kommer til å føre sånn ledes, men hvis russerne skal gå over inn i Finnmark, altså hvor... Da skal vi ha rakettbatteri som står i Troms og bare smukker raketter på deg. Mm.
Det är det vi ska ha. Ja. Och då släpper jag bruka de 500 000 företrädda som kanonföde i Finnmark. Som kanonföde? Ja. Fra batterier til rakettbatterier, det er dit vi, det er det vi burde, det er det, ja. Kanskje det Freier burde vært. Jeg orker ikke snakke om det bare. Det er sånn galskap. Det bare, denne broen til Siv Jensen, det er et geni, han altså, setter nå og tjener 30 millioner i året, for å, og så langt har han laget nok som helst. Ja. Nei, nå ja. Tror jeg det er nok. Ja, det høres sånn ut. Jeg går tom for snus, nemlig. Ja, da må vi jo i hvert fall runde her. Vi har holdt på i 2 timer her, da. Gikk gjerne bare det. Nei, nå skal jeg hente yngste sonen min og kjøre han på konfirmasjonsleir. Spennende. Det må kose. Du får hilse han, da. Det var han som hørte på litt sånn filmmusikk og sånt, det var det ikke det? Ja, da, men det er jo du sluttet med. Jeg var sluttet, ble vel kastet ut, da. Ja, det ble det. Ja. Jeg skulle si, har du fått nok tilbud om å lage program for deg likevel? NRK? Ja. Nei, jeg har pitchet inn, men jeg har ikke fått noe, ikke hørt noe. Nei, vel. Jeg pitchet for lenge siden. Sa at jeg, det var på tilbudssiden, men det er sånne ting tar lang tid, og det, du må... Hvor nei, mange som brukte å lytte til den filmmusikken din? Nei, det var vel ikke et... det vet jeg faktisk ikke. Nei. Jeg vet faktisk ikke, men det var et ganske lojalt publikum da. Og det er jo sånn... Jeg tror det hadde en bra funksjon, men det var jo litt sånn allmennkringkasterverdien i det, var vel kanskje ikke høy nok da. Men hva skulle du si, har du musikkutdanning? Nei. Nei. Selvlært. Ja. Men hvordan ble du journalist? Eller kom jeg... Begynte som produksjonsassistent og... Nei, jeg kom rett inn i, fra filmskole til å skulle plukke ut musikk på radio. Ja. Så rett inn i fast jobb i NRK, og så var det bare å tråkke i gradene der og... og ble kjent med sosialistisk... Hva lønn hadde du siste året? Hva tjener en NRK-ansatt? Jeg begynte på 240 000 i 2004. Så avsluttet jeg med. Det er et godt spørsmål. Jeg tror jeg er kanskje i underkant av 600. Ja, det er ikke å bli feit av det. Nei. Så leder, mellomlederne ligger vel på rundt 700-900, tipper jeg. Og så redaktørene ligger i hvert fall jevnt over på 1 million nå, tror jeg. Ja. Og de over redaktørene som i... Som toppledere og litt sånn sidekicks til de her, ligger vi på godt på 1 million til 1,5. Jeg begynte i Klassekampen i 2002, og da hadde jeg 220 000 årslønn. Ja. Og det var jo alt for lavt til å overleve i Oslo med kona og barn. Så da lærte jeg meg å jobbe ved siden av. Så jeg skrev portrettintervju for og anmeldte bøker i Forskerforum i tillegg. Mm. Så dermed så lærte jeg meg alt dette arbeidet ved siden av den vanlige jobben. Men jeg har ikke råd til å tjene under 1 million, så sånn ender det bare. Nei. Så derfor har jeg også skrivet for Viken-avisen i Danmark. Og nå tror jeg skal gå hjem igjen i helga og skrive om hva som er viktigast, våpen eller TikTok-video. Ja. Det er så, sånt elsker jeg å lese. For 2 vekser jeg skrev om Fosendommen. Ja. For jeg synes det er helt fantastisk. Det er så eksotisk med samer, vet du. Og så... ingressen min, hva skjer når en uimotståelig kraft møter et ubevegelig objekt? Mm. Greta Thunberg har vært i Norge for å drive vindmøller. Mm-hmm. Ja, det likte de vel. Ja, ja. men det høres jo bra ut da, den skriver du for Viken, så du skriver mest for Dag og Tid, men også for Viken-avisen. Ja, da, men for Dag og Tid er jo faste jobb, og, men det fine for meg er jo at fordi norske kroner har blitt så svak, da jeg begynte å skrive for Viken-avisen i 2014, så var jo en norsk krone like mye verdt som en dansk krone. Mm. Nå må du betale 1,52 kr for en dansk krone. Ja. Så jeg har fått over 50% mer for artiklene mine, mm, enn hva dansker får for seg litt enkelt. Jeg får også inntekter fra Apple og YouTube, så det er i dollar, så det er jo faktisk mye av det samme. Ja. Ja. Eller deler av inntekten til podcasten her da. Så det er valuta for ja, deg sånn sett. Du og jeg bidrar til den norske valutabalansen. Mm, gjør det. Jeg tjener mer i utlandet enn jeg kjøper vare og reiser til utlandet. Så jeg går som en god sunnmøring med et kraftig overskott da. Og Søre Sunnmøre er den regionen i Norge
som eksporterer mest per innbygger. Godt over 1 million kroner per innbygger. Per arbeidstaker. Og lager tre barn. Ja, men det gjorde jeg I Asker og Oslo. Det skal jo sies. Nei, det gjorde jeg I Oslo, alle tre. Ja, men du, det var godt å prate litt med deg igjen. Ja, takk. Vi hadde kanskje ikke et sterkt fokus på ett tema denne gangen her. Da. Nei, vi kan jo ta et tema neste gang som fyrer deg litt opp da. Ja, ja. Vi finner vel alltid ut av det, men jeg tror det har vært en bra prat. De som har hørt på oss, må jeg bare si takk for oppmøte. Ny prat. God påske. God påske alle sammen. Så snakkes vi på. Det gjør vi. Ja, tusen takk for at du har hørt på denne episoden av Wolfgang Wien Cut, som alltid sponset av Comfy Balls, verdens mest komfortable boksershorts. De holder jo til ute I min egen kommune her I Bærum kommune. Jeg synes det veldig hyggelig med sånn kortreist samarbeid med da vår egen bokserprodusent Comfy Balls, som da ikke springer ut av en sånn idrettsutøver som skal gå sol og liksom ha et forretningseventyr og skal selge boksershortser. Dette her et utgangspunkt I at vi vil lage en boksershorts som rett og slett var helt unik og tok vare på ballene på en helt ny måte som de andre boksershortsene ikke gjorde. Så det et bittelite norsk industrieventyr det her med Comfy Balls, som veldig glad for at sponsorer den podcasten her, og det kan, du kan selvfølgelig gå inn på comfyballs.no, og så skriver du Wolfgang 15, så får du da en hyggelig liten rabatt på boksershorts der inne, hvis du da går inn på comfyballs.no og skriver Wolfgang 15.